Hei kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Bekkheim podcast. Denne podden folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vipse et valgfritt beløp til vipsnummer 82 32 78. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk. Yes, Almir. Velkommen til podcast. Jo, takk skal du ha, Henrik. Første gang du på podd, så det kult at det skjer hos meg. Ja, det hyggelig. Ja, men du, jeg har lyst til å introdusere deg litt for lytterne våre. Kanskje skal vi starte med liksom, hvem du, og hva driver du med? Jeg vet jo at du har jobbet i IMDi, og på Senterpartiet, og litt sånn. Men du kan jo fortelle litt selv, kanskje, hva og hvem du Ja, jeg har jobbet som sagt i over 10 år, eller i 10 år i IMDi, som minoritetsrådgiver der. Så har jeg litt erfaring fra dette med integrering på gulvet, da, og spesielt ting som har med, jeg kaller det gjerne verdispørsmål, da. Og hjulpet mange barn og unge voksne, i forhold til negativ sosialkontroll og æreslitterert vold. Så jeg jo født, ikke Norge, jeg født i et land som heter Nord-Makedonia. Eller de har hatt litt forskjellige navn, jeg har vel hatt tidligere Jugoslaviske republikk, og så har du blitt enig med Hellas da, om at det blir Nord-Makedonia. Sør-Makedonia finnes ikke, men Nord-Makedonia finnes. Ja, hvorfor finnes ikke Sør? Politikk. Ja. De der nede, de har, grekerne mener at makedonere tar, altså prøver å skape en identitet rundt Alexander det Store, og det synes ikke grekerne om, og da siden grekerne med EU og NATO, så kunne de legge en del veto da, og da kom det til en kompromis da, i hvert fall for et par år siden, da ble Nord-Makedonia. Ja. Så det er mange der inne som ikke så fornøyde med det, fordi politikerne, ja, ble det. Men for meg, altså jeg bor i Norge, jeg kom hit nå med 5 år, eller familien kom hit nå med 5 år, nå jeg 39, så jeg jo oppvokst der, men jeg oppvokst i Sandefjord også, så det der jeg har flesteparten av altså oppvekst min da, ikke Oslo. Men Makedonia, hva slags forskjellige etniske grupper, det en blanding her? Det forskjellige, det liksom greker og jugoslaver, det mye blanding av alt mulig? Det to hovedgrupper, det du har etniske makedonere som ortodoxe kristne, og så har du makedonske albanere som hovedsakelig muslimske. Du har noen katolske der, men hovedsakelig muslimske. Og så har du noen andre grupper da, som mye mindre, da, som tyrkere, serbere, romfolk. Ja, og vi liksom blanding av alt mulig. Mm-hmm. Så vi er oppvokst med, mitt morsmål jo makedonsk. Ja, riktig. Det. Hvilken språkfamilie det egentlig? Det slavisk, og det veldig likt bulgarsk. Det som norsk og dansk, kanskje? Norsk og svensk, norsk og dansk. Så du kan forstå hverandre, du kan forstå bulgarsk på en måte? Ja, eller i hvert fall, altså på grunn av Makedonien var en del Jugoslavia, så har vi fått veldig mye serbisk, vi har blitt sånn serbofisert på, men fått veldig mye impulser derfra. Riktig. Så da, men den eldre generasjonen forstår, eller kanskje den yngre også for den saks skyld, forstår hverandre ganske greit. Vi kan snakke, det som norsk og dansk på en måte, eller norsk og svensk. Forstår du kroatisk også da? Ja, kroatisk og bosnisk. Ja, ikke sloven så godt, for det liksom, Makedonia jo den nedre delen av gamle Jugoslavia, og så slovens det øverste. Så de i midten, de forstår hverandre, mens de forstår ikke de andre ytterpunktene så godt, for slovensk kan, det jo slavisk det også, men litt annen dialekt, det samme med makedonsk, en annen språk. Liksom. Fordi hele den balken der, det vi kaller for Balkan? Ja, pluss du kan ta med det, Romania, Bulgaria. Hva Balkan egentlig? Hvor Balkan strekker seg vel? De slaviske landene, du kan starte med Romania, Tjekka, Ungarn kanskje, kanskje ikke Ungarn, de er hunerne, men Tjekka, Slovakia, den biten der, de har jo ganske likt språk, ja. Og så over til Bulgaria, Romania, selv om også rumensk ganske har et annet språk da, eller som ikke ligner slavisk da. Så det ja. Men denne bakgrunnen her, føler du deg norsk, eller føler du deg norsk-makedonsk, eller føler du deg, hva føler du deg i din identitet på en måte? Godt spørsmål. Ja. Når jeg går der nede, eller når jeg er på ferie i Makedonia, hjemlandet, så vil jo de høre at jeg snakker ikke brokken makedonsk, faktisk. Og da spør de først, hvor kommer du fra, eller hvor utlandet bor du? Så sier jeg jo Norge, da. Det jo der jeg oppvokst. Men det litt sånn, jeg har brukt, eller når jeg skriver de kronikkene mine, så skriver jeg innimellom, tror jeg skriver norsk-makedonsk, og jeg tenker det,
det en, man må ikke være enten eller, tenker jeg. Det har vært, når jeg har vært og holdt foredrag for unge voksne og så andre aktører, så sier jeg at man kan være begge deler. Det samme sier til ungdommene, du må ikke være pakistaner, du kan være norsk pakistaner. Du må ikke velge. Men hvordan, hvor var du vokst opp i Norge? Sandefjord? Sandefjord, ja. Hvordan var det? Det var greit å vokse opp først på den bydelen hvor det var veldig stort andel minoritetsbefolkning, holdt jeg på å si. Det finnes også Sandefjord, tror du det er. Veldig lite sted, men så der var først de første par og to-tre og ja, at jeg fikk, ja, de to, nei, gikk det til fjerde klasse, tror jeg, andre til fjerde. Så flyttet vi til den andre bydelen, hvor det hvor bare, jeg var det eneste ikke etniske, på å si, norske på skolen. Hvordan opplevde du det, liksom, den forskjellen på de to tingene der? Jeg opplevde det som egentlig ganske greit. Jeg ble godt mottatt, og de hadde litt annen kultur for klasseledelse og hvordan være mot hverandre, fordi når jeg var ung da, på den andre bydelen, så var det veldig, jeg var litt med han stille typen som var litt i bakgrunnen, så hadde vi liksom de andre gutta som, på stykker som var litt sånn alfa-hane, mens jeg var han, jeg bare hang der, ikke sant, og var livret hvis jeg sa noe feil, så hoppet de, ikke hoppet på meg, men sånn, men verbalt, nå skal vi drite deg ut, og på en måte få deg til å føle deg litt mindre. Jeg opplevde aldri på den norske etniske delen, så hadde de roselapper på fredager, ikke sant, det var jo for meg bare, what the, altså, det var veldig hyggelig da, men jeg tenkte bare, her er det så tøffere miljø da, mye røffere, og det passer jo for de som har litt sånn tøff ytre, mens jeg fant meg litt mer, ble mer avslappet når jeg havna hos den etnisk norske bydelen, hvor jeg følte at jeg kunne være med meg selv, jeg slapp helt å se bak ryggen min, eller redd for å si dumme ting, og så skulle jeg bli mobba for det, mens det var veldig null toleranse for det på den skolen, ikke sant? Man tok tak i det, og var veldig sånn, i hvert fall de lærerne der, som jeg følte var veldig sånn, det var helt annen, det var som dag og natt, jeg trivdes veldig godt, så for meg så var det en fin, på en måte, overgang, og fikk meg litt mer ut av mitt skall, føler jeg, i forhold til den jeg var da, som barn. Det er synd egentlig at det på en måte, er to forskjellige skoler i Norge, at det skal være så stor forskjell, og hvordan man kan føle seg og føle at man ikke skal bli mobbet. Og, at begge skolene var jo norske skoler, kan man si, i Norge, ja. I samme by. Og så kan det være så stor forskjell, liksom. Det var det jeg følte på når jeg tenker tilbake på det, reflekterer over det. Jeg husker det var litt skummelt å begynne på den norske etniske skolen. Her kjenner jeg ingen. Og, ja, men så det ble godt tatt imot. Og for meg var den der roselappen som var liksom, på hver fredag, var sånn. Det var litt sånn, hva er det som skjer her? Dette er ikke vant på at det skal være så hyggelig. Men det var det. Så det var, ble veldig, veldig takknemlig for det. Så du følte at du kom inn på en måte i norsk kultur og norske venner? Og ja, mye mer fortere, veldig raskere. Hva er det du følte? For da fikk du sikkert ganske sånn stort, eller ganske tydelig bilde for deg selv på hva norsk kultur er, siden du fikk den kontrasten fra å komme fra en annen type skole, og så komme dit, og så, oi. Dette her er norsk kultur. Eller fikk du det? Liksom, jo, jeg fikk det. Se for meg at du gjør det. Jo, jeg fikk det veldig. Det var, jeg husker når jeg skulle få din norsk, den første som skulle sove hos meg, en av mine beste kompiser noen dag i dag, skulle sove hos meg, så jeg var jo vant med at når vi hadde besøk av de kompisene med innvandrerbakgrunn, eller familien deres, når de kom på besøk hos oss, at vi ga dem hovedsenga, jeg så på madrass nede, og så da gjorde jeg det samme her også når jeg flyttet til den andre bydelen og gjorde det, og så når jeg skulle sove hos han, så fikk jeg ikke den samme behandlingen tilbake, og da ble jeg liksom, hva er det her for noe? Hvorfor, du fikk jo senga mi, og jeg var så gjestfri, og så videre, men det er disse små kulturforskjellene som du på en måte, som i hvert fall jeg stusset veldig over, men det var, han mente jo ikke noe vondt med det, det var bare sånn det var, får du kompis på besøk, så får du sove på madrassen nede, eller jeg skal ha senga mi. Så det var en sånn, for meg var det, ja, dette med forskjell, da. Sånn, det er veldig sånn subtile, det betyr ikke så stort, men det er jo noe jeg følte på som barn, det var noe, hva fanker det, fuck jeg. Eller når jeg besøkte det midt i middagen, tilfelligvis, så måtte jeg gå på rommet, fikk ikke bli, det var ikke sånn at de spørte, skal du bli med og spise middag med oss? Ja. Men hos oss er det normalt at kommer det en uanmeldt, så bli med og spise middag.
Ja, det gjør jeg også, for jeg har to barn, en på to år og en på åtte, og en på åtte går i tredje klasse, og der, hun er veldig sosial, så hun har jo med seg venner hele tiden. Og da har jeg sagt til damen min at jeg vil at vi skal være et sånt hjem som alltid inkluderer. Så hvis det kommer den her, vil du ha mat, spis med oss, spis, er liksom, det noe sånn varme i det, føler jeg da, å alltid sette på en tallerken og gi mat til folk, liksom. Absolutt. At det sånn der, det noe fint med det, bryter brød med hverandre, liksom. Nei, det var, den følte også at det var liksom, ja, ja, ok, jeg får bare vente at jeg blir ferdig med middagen når jeg går opp, ja. Og så, jeg hadde akkurat spist middag, fordi vi planlet å spise middag litt tidlig, men det var den der å bli spurt, da. Det er sånne små ting som du tenkte på da, som ikke du klarte kanskje helt å sette ord på den, mens nå, når jeg reflekterer over det, så er jeg jo litt eldre og tenker at, her var det litt kulturforskjeller. Men det var på en måte, det er bare sånn det er, tenker jeg, og det er noe jeg har snakket med kompisen min i ettertid, da. Det er jo ikke noe, de mener jo ikke noe vondt med det, og det var bare sånn det var, og de tenkte ikke noe over det, og jeg også tenker at ja, ja, det er forskjeller. Jeg antar at ikke de holder på sånn nå, kanskje lenger, i hvert fall. I hvert fall ikke, men middager, jeg tror de er litt mer, ja. De har jo barn selv nå, og sånn som du sier, når det kommer barnas venner på besøk, så sier de ikke når du går på rommet, mens jeg tror det var litt mer vanlig før. Ja. Hvilke andre forskjeller merket du da, på å komme til norske skolen og norske venner og sånt? Ja, det var sånn forbi i den farta her nå, på å si, eller nå, så det er den, jeg, det er den de to tingene der som jeg tenker var det. Ja, så det var dette med å ringe på. Ja. Det var, jeg måtte ringe på telefon. Ja. Det var en sånn ny greie. Nå, ja, du kunne ikke bare gå og ringe nei. På. Nei, jeg fikk jo beskjed at, nei, du, nå er jeg litt opptatt. Nå skal, det passer ikke inn. Ja, ja, nå skal jeg leke med Lego. Så klokka, så middagen er klar om en halvtime, jeg ringer deg, jeg er ferdig med middagen. Jeg bare... Hallo, man ringer. Altså, jeg bor rett ved siden av deg. Altså, man ringer og planlegges. Ja, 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 men det var også for meg. Snakk med agenten min. Ja, snakk med sekretæren min, mamma på en måte, kanskje. Ja, sjekke om det passer. Ja. Jeg har ledig kvarter neste uke torsdag, mellom 12-15. Da kan vi leke Lego. Ja, men, ikke, ja, men det var det. Så jeg bare jeg ble helt sånn. Det var de tre tingene som jeg kom på veldig sånn. Ja. Som var litt sånn annet, for det var aldri sånn... Der var jeg opprinnelig oppvokset på den andre bydelen. Det var bare regulert. Ringe på. Jeg var veldig regulert her, da. Og alt var organisert på en helt annen måte, ikke sant? I forhold til... Vi var mye mer ute, mye mer... Altså, vi hadde fri, litt større fritøyere enn det vi hadde på den andre delen. Så jeg merket de andre vennene mine, som var etter norsk. Vi måtte inn en viss tid, det var veldig sånn... Ja, ja. Mens det var litt større slekk, da, på den andre, andre siden av byen. Og begge deler har jo sine fordeler og ulemper, tenker jeg, da. Så... Men det har jo gjort meg til den jeg er, på både godt og vondt. Hva gjorde du videre da? Vokste opp i Sandefjord, og så tok du utdanning og sånt? Ja, flyttet til Bergen, tok en bachelorgrad i noe som heter migrasjonspedagogikk, eller pedagogikk med fordypning i migrasjon. Og så tok jeg master, så jobbet jeg litt, og så tok jeg mastergrad i noe som heter interkulturelt arbeid, og så har jeg en mastergrad i statsvitenskap. Ja, dobbelt master, ja. Dobbelt master, det der. Så har ikke du doktorgrad, da? Nei, jeg er ikke helt der. Ja. Nei, jeg er så lei. Ja, er det det? Jeg studerte litt, det var under den covid-perioden, ikke sant? Og da tok jeg den med statsvitenskapmasteren, og jeg kunne gjort det mye bedre, men det var jo det å sitte hjemme. Jeg har jo to små barn i tillegg. Hvor gamle er de? 4-8. Nå er de 4-8, da var de vel 2-6, ikke sant? Så det er, ja, jeg fikk vel kanskje, ja, det var greit nok, men jeg tenker sånn, jeg er ferdig med å studere. Ja. Så nå må jeg jobbe litt. Hvor er det dere bor da nå? Vi bor på Hoven, altså Hasle. Ja, jeg Hasle, vokste opp der. Hasle Innsjø. Ja, ja. Jeg vokste opp der i Sankt Jørgens vei. Ja, det er rett opp i gata. Jeg gikk på Hasle skole. Ja, sønnen min går... Ja, ja, ja. Det var rart, det var lenge siden da, men det var et fint sted å vokse opp egentlig, det husker jeg. Det er fortsatt ganske fint. Ja. Så begynner det å bli litt, det kommer noen greier i aviser nå. Ja, har du blitt, ja. Ja, det var noe dopsalt på skolen og litt sånne ting. Litt for høye priser og sånn. Ja, det er jo der de har kjøpkraft, tydeligvis. Ikke, de som selger kommer jo gjerne ikke fra den samme bydel. Ja, fra sånn, en annen bydel. Riktig. Så da blir det litt sånn, også det blir. Ja, det er ikke bra. Men det er greit nok, det er sånn her og vel overalt, tenker jeg. Men for deg, jo, hvordan er det du kom inn i politikken da? Hvordan ble du interessert i det? Jeg ble veldig... Altså, du ser jo hvordan... politikere og andre NGO'er og offentlige personer uttaler seg om integrering, religion. Og da klør du deg litt i hodet og tenker at dette stemmer ikke. Det er ikke det jeg opplever på gulvet, det er ikke det mine erfaringer er, og det er ikke det. Jeg har jo litt sånn kulturell erfaring også, ikke bare at jeg har lest om det, men jeg vet hvordan
noen kulturelle grupper opererer I forhold til det, og, og det ganske annerledes enn det som du blir lært opp på akademia, for eksempel. Da. Hvis du skal lese Thomas Gylland Eriksen eller Marina Gullestad, så ja, alt Norge dårlig kultur, norsk kultur dårlig, alt andre mye bedre, og ingen selvkritikk ikke sant, I forhold til de andre kulturene. Altså noe bra, noe dårlig. Men når det gjelder norsk kultur, så for eksempel spesielt Thomas Gylland Eriksen, han var jo liksom en gud innenfor mitt felt av sosialantropolog. Jeg styrta veldig mye mot det som stod I det pensumen, så tenkte jeg, stilte jo mange spørsmål til foreleseren, og sa, jeg ikke så sikker på det der, for det ikke sånn det oppleves på gulvet, jeg tror ikke det, det ikke så ille. Hvorfor det sånn? Hvorfor har vi den tendensen I Norge til å tråkke på vår egen kultur og si at det ikke noe bra? Godt så... Godt spørsmål, men det noe med det akademiske miljøet, tror jeg, fordi de litt sånn av, selv om de skal være litt sånn spesielle, ja, sosialantropologene skal bo I det miljøet og på en måte observere dem over lengre periode og så videre, så det noe med at du et miljø hvor å komme, det har du selv sagt, det finnes masse forskning på det, å ha en annen syn på dette, en kritisk syn, det ikke... Det er ikke du han jeg vil spise lunsj med nede på kantina etterpå, fordi du jo han, ikke sant, han som har skrevet noe negativt om en eller annen kultur, eller om en eller annen religion, eller om mangfold og så videre, og tatt opp de utfordringene, og det det, I hvert fall jeg har sett, da, når jeg ser liksom, det de der bøkene jeg har lest I pensum, da, med Marianne Gullestad, som på en måte også var en pioner innenfor integrering og samtids, altså, ja, alt det der, og det, da følte jeg Her var det mye som strittet mot, husker jeg, og det et miljø der inne som jeg tenker ikke så veldig positivt for, for hverandre. Det jo ikke utviklende I det hele tatt, tenker jeg, hvis de holder på å ikke klare å ha, se alle nyansene, og ta selvkritikken nå, se begge deler, noe bra, noe dårlig, men også mane til kritisk refleksjon. Du fikk jo ikke det, følte jeg da, når jeg studerte. Det var veldig sånn, du skal tenke en viss måte, du skal svare på en viss måte, det forventes at du veldig pro. Altså tar du opp litt sånn kritiske ting, så får du tilbake fra veilederen din. Dette her var, hvorfor skriver du sånn? Det var litt for direkte. Og da begynner man å tenke, nei, jeg har ikke, det grei retorikk, det bare ærlig. og det det man på en måte... Kan vise til også, det finnes også forskning som understøtter noen av de påstandene, som man kan vise som helt legitime, men likevel ikke alltid man vil ha dem, da. Man vil liksom ha den ene siden, selv om de sier også, ja, vi skal ta noe med å ha begge sider og så videre, men det mangler, altså jeg var jo ikke, leste ikke noe Asle Toje på studiet Nei. Mitt, for å si sånn, det var ikke så mye av han, så... Men det synd egentlig, hva føler du når du prater om den riktige måten å tenke på, hvis du skal prøve å sette ord på det, hva du opplevde, hva liksom, dette her innenfor måten å tenke på her, hva innebærer det? Det jo, du skal være veldig pro det nye ordet nå, jo mangfold, man skal på en måte, all mangfold bra, ingenting dårlig, mens jeg mener at det en del ting man må hegne om da, I forhold til norske verdier, eller norske normer, eller det trenger ikke være norsk, det kan være normer eller skikker som på en måte forventes av deg enten I Skandinavia, Vesten eller Norge. Og det sånne ting jeg tenker at det noen ganger så kan jeg si at nei, patriarkalsk kultur ikke bra. Det ukultur. Det det jeg har skrevet også om at vi har noe som heter ukultur, og vi har noe som heter ikke sant, kultur. Og da må vi være ærlige på det. Det var ikke bra det vikingene holdt på med I gamle der alltid heller, eller hive de gamlingene sine når de ikke var ubrukelige over fjellet. Ja, ja. Det ukultur. Det var jo ikke noe bra det, men, ja. men man tok, man lærte av det, og man har gått litt videre og kan skille mellom det som bra og det som mindre bra. Da. Og det tenker jeg, det det jeg savner da, med akademia. Og heldigvis vi ikke som Sverige. Vi har jo litt bedre kultur for det å diskutere disse, den type, for meg så ikke så vanskelig tema, men for enkelte akademikere så I hvert fall, så kan det være litt vanskelig da. Jeg føler det har blitt mye lettere å diskutere nå I de siste årene, for før så var det veldig sånn fy-fy, og med en gang du var noe som helst kritisk til innvandring, eller mangfold, eller
noe som helst i den gata, så var det, du en rasist, og hvordan våger du, ikke sant? Du bør få rasiststempelet med en gang. Men det har blitt litt borte nå. Hva det du tror som har gjort at det blir mer borte? Er det på grunn av at vi ser så tydelig de svenske tilstandene, at vi tør å snakke om det? Det har jo skjedd noe etter 2015, tror jeg. Ja. Altså første runde med flyktningskrisen, når man så igjen til Sverige da. Vi tok vel imot nesten en mil, 800 000 på ikke, et år eller seks måneder. Det var helt sinnssykt hvor mange mennesker de tok. Og nå ser man litt spor av det da. Og så var det også litt spor av det fra før også, at de sleit med integreringen og så videre. Og det, jeg tror det er det som har medført, tenker jeg da. At man har tørr å snakke litt mer om det. Det er mest ureit. Og så har du jo noen folk offentlig med deg som har skiftet litt mening da, som har kanskje gått fra å være litt sånn mer, la oss si, pro da, eller mer sentral, eller mer kanskje i sentrum, men faktisk våget å ta et standpunkt og tørre å si fra det. Det tenker jeg det er også en gode da, at man også kan ombestemme seg, men det er jo den der, den sitter jo litt langt inne for mange akademikere og offentlige personer og sier at, vet du hva, jeg tok feil. Kanskje jeg må revurdere en del av de tankene jeg hadde, eller de analyser som jeg frembrakte da. Nå har vi litt mer tall, vi har litt annen, litt mer forskning som faktisk viser det du sier, og det er faktisk, ja, ikke sant? Og som Listhaug har jo hatt rett, ikke sant? Ja. Det er jo, å si det er jo, nå sa jeg det akkurat nå, men å si det er jo nesten som å banne kirken, ikke sant? Eller kirken, sånn det. Så det er, men det er, jeg skulle ønske folk var litt mer, mindre, at det handler ikke om deg, den integreringsbiten, det handler om samfunnet som helhet. Og det at du føler at du har gjort en feil, eller tatt en feil, tenker jeg, ja, det er, man lever og lærer så lenge, på å si man lærer og lever så lenge man, altså, man lærer så lenge man lever, tenker jeg. Og da er det noe av det å vise ydmykhet, akademisk, og vel så menneskelig også, å si at jeg tror jeg tok feil, du har rett. Men det tror jeg ikke du ser så ofte, det tror jeg er sjelden greie for det, gjør du det, så kan du også miste litt kredd da, fra de, fra den gjengen du skal tilfeldigvis tilhøre, da, eller den fløyen. Da velger man heller bare på med skylappene. Vi kjører på som aldri før. Eneste politikeren jeg har opplevd sier at, vet du hva, jeg tok feil, vi må gå tilbake, jeg angrer. Jenny Klinge hadde jo henne på podcasten her også. Da snakket vi om dette med kjønn og kjønnsidentitet og sånn, så sa hun, vet du hva, jeg tok feil. Vi må ta ut paragrafen om kjønnsidentitet fra loven om hatkriminalitet igjen. Det kan ikke være der. Jeg stemte for den tidligere, men jeg angrer vi må ta den ut. Det var en sånn liten digresjon på at jeg husker at liksom, hun gjorde det, og da sa jeg til henne, det er første gang jeg har hørt en eneste politiker si de ordene der. Ja, hun har litt, hun ligger litt høyere opp i graden enn meg for å sette på det, men det der er jo kjempebra. Jeg synes det viser at vi er menneskelige, da. Vi kan ta feil, vi også. Det tenker jeg er en fin egenskap, vi sier mykhet, offentlig også. Så det tenker jeg vi må henge litt om, da, og på en måte ja, gjøre den safe spacen, og sånn etter, da, og lage en sånn trygge rom, og sånn, ok, du tok feil, greit, men du skal ikke bli mobba for det, eller du skal på en måte også gå videre, ikke sant? Men da du kom inn til politikken, valgte du Senterpartiet med en gang, eller hva er det som gjorde at du valgte Senterpartiet? Det var jo det at jeg skikket jo litt på partiprogrammet deres, eller litt, skikket en del på dem, og jeg synes det var ikke så halvgært, det var ganske bra faktisk, og det er veldig på den linjen som jeg tenker. Hva var det du lett etter på en måte, hva slags verdier, og hva var det du ønsket? Nei, det der med altså, at skal vi ha fri flyt, så går jo ikke det så bra. Det er noen grunn til at det valgte Senterpartiet å ha litt mer restriktiv politikk på innvandringsfeltet og asylpolitikken enn det for eksempel SV har, eller Rødt, eller MDG. Kunne du gått liksom, eller, FRP liksom, helt dit? Men... Ja, nei, det blir kanskje litt for mye, litt for mye på andre siden. Mm. Så tenker jeg Senterpartiet, den hadde et godt utgangspunkt, og jeg kunne gjenkjenne meg veldig mye av det som sto der. Da. Jeg ble veldig positiv over det, yes, det. Men igjen, vi snakker ikke så mye om det, fordi man forbinder ikke Senterpartiet med integrerings- og innvandringspolitikk, og det synes jeg er en veldig synd, da, tenker jeg. Fordi de temaene som er veldig viktige for folk flest er jo økonomi og innvandringspolitikk, tror jeg. Det er vel de to første, tror jeg, og så er det sikkert det tredje. Men i hvert fall, da, det er liksom topp tre, det der innvandringspolitikken. Man tenker, her kan vi hente inn mange stemmer hvis vi tør å si noe, da. Eller være litt sånn tydelig på det som jeg prøver å være tydelig på, da.
Men selvfølgelig ikke være dehumaniserende og hele på meg sånn, men henge om det verdifellesskapet som jeg tenker veldig viktig da. Jeg tror Senterpartiet har en jobb å gjøre der i markedsføringen, for jeg kan bare ta utgangspunkt i meg selv da, bare vanlig fyr, hva jeg assosierer med forskjellige ord, og hvis jeg hører ordet Senterpartiet, så er det bare det første som popper opp i hodet mitt da, på en måte en sånn fyr i sånn felleskjøpedress som står ved siden av traktoren sin, og distriktspolitikk og kjøtt og norske varer og melk og landbruk og liksom det fint alt det der, men det bare det virker litt sånn fjernt for meg som bor i Oslo og ikke har traktor eller småbruk eller bor på gård og sånn, da tenker jeg det liksom ikke partiet for meg, for jeg vet ikke så mye mer om hva det står for, og det kan godt være Senterpartiet står jo sikkert for mye mer enn det, sånn som vi inne på nå, men jeg tenker at det må markedsføres mye mer, det må kommuniseres mye tydeligere, tror jeg. Det må helt enig med det der. Det må markedsføres, det må tilpasses den delen man i landet. Altså du kan godt snakke om landbruk og distriktspolitikk i distriktene, og gjøre det samme i Oslo. Det funker ikke like bra, tror jeg. Altså. Du må ha en annen strategi, helt annet markedsføringsapparat rundt det. Og det det jeg håper på sikt kan være med å bidra. Da. Så får vi se da, hvordan jeg har ikke vært medlem der mer enn 4 år, og jeg er styremedlem i Grunnløkka Senterpartiet, men så vi håper, eller jeg håper i hvert fall på å kunne bidra med mitt da, og så har jeg jo skrevet en kronikk der ute, så håper at jeg blir lagt merke til på en selvfølgelig positiv måte, og så men du må bygge det, du må, man må tørre, og det den der, at ja, vi skal være sentrum i politikken, vi kan godt gjerne være det, men jeg tenker, hvis ikke vi må ta et standpunkt på et eller annet sted, vi kan ikke si, jeg vet ikke, eller ikke sant? Nei, jeg har ikke mening fra alle til. Vi må tørre å si at ja, nei, vi er ikke for flyt av innvandring. Vi er ikke for den og den type kulturelle skikkelser. Og stå i det ubehaget som sikkert kommer til å komme, men det kommer også mange som kommer til, sånn som du sier, kanskje heve øyebrynene, så de går, jøss, trodde det bare var kjøtt og på en måte landbruk, mens her det faktisk, de har faktisk brede repertoar. Det det jeg prøver å bidra med. Hvis du skal gjøre det litt tydeligere nå, da. Hva det Senterpartiet står for egentlig? Hvis du skal prøve å liksom, tydeliggjøre hva Senterpartiet og så kanskje inn på dette feltet som vi snakker om nå. Da. Hva Senterpartiets standpunkter? I forhold til integreringspolitikken, så deres politikk at vi ikke, eller våres da, vel at vi er for at det skal være, at asylpolitikken, den trengs kanskje en liten gjennomgang, fordi den det ser vi nå, ikke hjelper alltid de den skal hjelpe. Det står i partiprogrammet vårt, som frem til nå 2025, og det andre at vi også skal hjelpe til i nærområdene, og her har du en liten tolkningsdefinisjon. Da kanskje du kan si det samme som AP-sak nå, eller FRP, åpne opp for. Hvordan skal vi hjelpe i nærområdene? Jo, sette opp en asylmottak, for eksempel, i nærområdene, eller i tredjeland. Typisk som du har gjort i England, har vel gjort det, eller skal gjøre det, England og Danmark, i Rwanda, tror jeg det. Så det, for meg så virker det som det kanskje åpner ut for det da, i hvert fall det en tolkningsspørsmål der, men det synes jeg var en sånn, oi, just det her har jeg aldri hørt noen snakke om det der, ikke, i Senterpartiet, men jeg googlet det og sjekket litt, okay, det her kan jeg stå for, det er innenfor mitt, det jeg på en måte til en viss grad ja, føler og mener og tenker da, samme tanken da, så ja, det er det jeg ville tenkt i forhold til dette feltet, men ja, de har jo veldig distriktspolitikk image, som jeg tenker, ja, det vel hovedsvelgerne deres er jo folk fra distriktet, da, og folk som kanskje driver med gård og så videre. Men skal vi ha litt mer enn de 6-7% som er kjernevelgerne, gå opp mot 15-20%, da, så må du faktisk utvide repertoaret litt, tror jeg. Og da og tørre å gøtse litt, da, og ikke sitte stille i båten og på en måte ikke si så veldig mye om ting som også er... Jeg ser liksom aldri sett en Senterpartipolitiker på debatten med Solvang diskutere integrering og innvandring eller asylpolitikk. Eller. Ja, hvorfor ikke det? Fordi de har jo en innvandringspolitisk talskvinne, vel? Men hun vel det bare på papiret, da. Hun jo ikke så... Hun på Stortinget, men hun jo ikke... Ja, fordi de redde. Har Senterpartiet redd for å blande seg inn i det, eller? Og bli assosiert med det? Kan være. Jeg har ikke noen kontakt med den toppledelsen der, så veldig, men du skal jo ikke se bort fra at det tilfellet, at
tenker at det beste er å bare, dette her feltet kan vi, det er ikke vårt hovedfelt da, og det forstår jeg, altså den ser jeg, og at det, vi lar det bare bli der, og så kan det være, så kanskje de har hatt noen uheldige tilfeller før, jeg tror jeg husker Ola Borten Moe hadde noen greier med islam, er like sa nazisme, og det tror jeg ikke falt, det tror jeg ikke falt så jækla godt. Jeg tror det var noen greier, altså, det var noen greier der, og da ble han litt sånn, jeg husker, jeg tror ikke de var så happy for det internt da. Ja. Og det, jeg ville aldri olatt meg på den måten, ikke sant? Men det er noe med, det er, altså, den tror jeg var litt uklok og veldig unyansert, og så var det sikkert en headline, ikke sant? Clickbait, og så kanskje han har en helt annen referanse til, eller en refleksjon rundt det. Ja. Men det blir jo ikke, det kommer jo ikke fram i overskriften. Det er så skummelt med sånn clickbait-overskrifter, ja. I hvert fall for de som, den delen av befolkningen som bare leser overskrifter, de får helt sånn skjevt bilde av hva som foregår. Ja, eller når han var med, og det er Linda Helland, og så skulle de invitere masse folk, og så hadde de på seg bunad for Helland. Ja. Hadde på seg bunad og brunost og vafler, liksom. Riktig. På en hytte. Det er også blitt sånn, norske verdier er så mye mer enn bare det ytre. Det finnes jo ytre faktorer, men det finnes også indre faktorer. Og da, det er som å sitte der med vikinghjelm, liksom. Ja, ja, altså, da føler du ikke sånn som meg, som er veldig inkludert. Da. Jeg har jo ikke brunost, men jeg tenker sånn dette med, altså jeg liker jo vafler og brunost, det er ikke det, men det er noe med liksom den der, du føler ikke så inkludert. Da, du behøver ikke være så snevert, liksom. Snevert, det er ikke bare veldig. Den boksen som er norsk. Liksom. Det er den jeg også prøver å utvide, ikke prøve ut, men prøve å utvide og så forklare de jeg holder foredrag for og de jeg har kontakt med at Norge er ikke bare folk som står på ski. Nei, ikke sant? Det er på en måte det er norsk det også, og liksom Petter Northug og brunost og 17. mai og vafler og alt det er norsk det også, men det er mange flere ting da. Det er flere ting, det er flere. Norsk på Grünerløkka også liksom, det er norsk i 2023 og kunst og kultur og det er mye som er norsk da. La oss komme inn på det, hva føler du, hva er norsk på, måte, på den måten at hvis noen sier at jeg er nordmann, hva betyr det da? Betyr det liksom språket personen snakker, eller verdiene personen står for, eller er det pass og statsborgerskap, eller hva betyr det å si jeg er nordmann? Nordmann er vel litt mer den etniske, genetiske delen, tenker jeg. Den er vel, altså, man kan jo, det finnes jo nordmenn der ute, så det er ikke noe negativt med det, hverken fra eller til, holdt jeg på å si. Så det må vi, det synes jeg vi skal ha toleranse for, men vi kan også si, sånn som de har i Danmark, nydansker, hva de kaller, det de kaller dem, nydansker. Jeg bruker begrepet norsk-makedonsk, norsk-pakistaner, så jeg liker å bruke det, for det er en del av identiteten din, da. Men du er også en del av det norske fellesskapet. Og jeg tenker at det rommer som, altså det er, vi er i en globalisert verden nå, ikke sant? Det er ikke så homogent lenger som Norge var for 30, 40, 50 år siden. Og da tenker jeg vi må utvikle, den kulturen er jo ikke statisk, det er noe som hele tiden på en måte er i endring, og dynamisk hele veien. Og da tenker jeg det er viktig å inkludere. Og noen, jeg liker å bruke norsk-makedonsk, og meg da, mens andre liker å bruke norsk, kanskje. Det finnes jo noen politikere der ute som har minoritetsbakgrunn som sier, jeg er norsk. Ja, men du ser jo ikke så norsk. Ja, så kan du få livshistorien min da, men jeg er jo fortsatt født og oppvokst i Norge, eller født. Men det også må være rom for alle de forskjellige alternativene, tenker jeg. Jeg tenker på når du sier jeg er norsk-makedonsk, den biten som er norsk, da, hva er det du føler at den biten er for din del? Er det liksom at du snakker språket og er vokst opp i Norge, eller er det andre ting som gjør at du føler at jeg er norsk, norsk-makedonsk? Verdifellesskapet, det er det jeg tenker med en gang. Altså toleranse for ulikheter, toleranse for minoriteter, likestilling. Du har ikke-patriarkalsk samfunn, det er for meg, det er Norge. Altså det er i hvert fall det nye Norge da, eller det som har blitt nå. Altså, mye av norske lovverket er jo tuftet, eller basert på den universelle menneskerettigheten nå. De er jo implementert innen der, så tenker jeg, det for meg er den universelle aspekten av menneskerettigheten er for meg Norge. Det er noe jeg er stolt av, og jeg tenker at det er noe vi skal henge om. Og ja, jeg vet jo at den type... Altså, vi har rasisme i Norge, men jeg vil ikke kalle det som noen andre kaller det for strukturell eller systematisk rasisme. Det vil jeg ikke kalle det. Det er det jeg har vært veldig opptatt
klar og tydelig på når jeg skriver disse kronikkene, hvor jeg skriver at ja, vi har rasisme i Norge, men det helt, det ikke, det hele motsatt. Vi jobber jo på strukturelt og systematisk nivå mot forebygging av rasisme. Og jeg tenker det kjempebra. Hvorfor ser man, man kan flippe på det da, mens du har noen grupper, ikke sant, politikere på venstresiden eller NGO'er som hele tiden messer om at Norge er, ja, skulle tro Norge var Nazi-Tyskland på 1930 da, og da tenker du, nei, vi er ikke det. Kan du si et positivt ord om dette, om Norge da, eller om det landet, fordi når du snakker med disse ungdommene, eller disse foreldrene, eller den gruppen, og hvis de hele tiden hører hvor kjip Norge er, altså, hvordan skal de tenke, føle dette på at å, her har jeg lyst til å bli en del av samfunnet her, fordi når du bare blir matet med negative ting hele tiden, om Norge da. Og det tenker jeg er en sånn veldig stor feil mange av de gjør. Altså, det har vært borti utallige mange goer, og jeg har jobbet blant annet i IMDi, og det er mye fokus liksom hele tiden. Rasisme, rasisme, og tenker jeg, men... Ja, vi har rasisme. Jeg skal ikke ta vekk... Jeg har selv opplevd rasisme i Norge, men jeg har opplevd 99% god nordmenn, bortsett fra det ene, altså 0,000, de 2-3 tilfellene hvor jeg har opplevd rasisme. Men alle de andre gangene jeg har opplevd det motsatte. Hvorfor fokuserer man ikke på det? Ikke sant? Det finnes jo drittsekker over, altså, drittsekker overalt i verden, om du er i Norge, eller om du er i Pakistan, eller i Somalia, eller i USA, eller så, ikke sant? Det er den biten jeg savner, den refleksjon, og den at det skal gå... Når du holder et foredrag, at skap et engasjement hos disse, gi dem håp da, ikke gi dem nei, du er bare fordi du heter Ahmed, så får ikke du så vil du bli utsatt for rasisme sånn, vær så god ut i fellesskapet eller gå ut i samfunnet men, ok, hva er det det er ikke det her vi altså det er ikke sånn man tenker man skal jobbe med integrering da, det synes jeg en veldig ja, vi kaster bort mye penger på mye, mange organisasjoner som aldri har fått penger Ja, det det jeg tenker da, altså det, jo mer man sier Norge så kjipt land og strukturell rasisme jo mer du sier det, jo mer blir det virkeligheten til folk da, fordi de hører det overalt og i hvert fall hvis du lever i en organisasjonsboble du bare går på seminarer og konferanser hit og dit, det eneste du gjør og overalt så får du bekreftet den der budskapet om at Norge et forferdelig land å bo i og det rasisme overalt, og vi må bekjempe rasisme, og det blir sånn ekokammer da en sånn boble hvor det det eneste du får høre, og aldri noen sånn korrigering fra utsiden. Det var veldig bra du sa ekokammer, det glemte å si seg for hvordan vi snakket om dette med akademia. De også har en sånn type ekokammer. Du går jo på de samme... Jeg har jo også jobbet andre steder enn bare som universitetsrådgiver. Jeg jobbet litt i PU og UDI, og så kom jeg tilbake til når jeg jobbet som rådgiver på en annen kommune i Oslo, utenfor Oslo, for universiteter. Men når jeg var på sånn seminar som IMDi holdt i sentrum her i Oslo, det er jo de samme folk, da. Det er de samme greiene som går om. Du har vært borte fra feltet i 2-3 år, men det er akkurat det samme som blir preket om, og det er samme folk som blir invitert inn og messer om hvor rasistisk og hvor kjip norske samfunn er, og jeg bare... Jeg synes det ganske opp... Man blir litt oppgitt da, kan man si. Og tenker bare, okay, det har ikke hatt så veldig mye forandring. Vi snakker bare til hverandre også. Vi snakker bare til hverandre. Scenen, og så ja. Snakker vi til dem, og så er det noen fra publikum som går på scenen og snakker til dem. Ja. Det er bare det samme. Og så inviterer de samme stemmene altså, i panelet. Det er sånne som meg blir aldri invitert Nei. Der, ikke sant? Eller, ja, for du har et annet budskap. Ja, et annet budskap, ja, vi vil ikke ha, ikke sant? Fordi det passer ikke inn i det narrativet vi skal selge inn til publikum, eller rapporten som på en måte skal fremlags, og så videre. For all del ikke nyanser. Vi skal ha liksom... Jeg tror det mye penger i det. Det mange organisasjoner som avhengige av at det rasisme i Norge. For ja, det er... Hvis rasismen blir borte, så oh shit, da får vi ikke pengestøtte. Ja, det må jo... Til, altså, man må være veldig understreket. Det mange som opplever rasisme, har opplevd rasisme. Man skal ikke ta bort fra deres den personlige erfaringen. Men det er mange som noen ganger som trenger å tenke at ja, det finnes drittsekker og alt, men da pust tilbake og tenk, hadde det vært mye bedre hvis du bodde der hvor du kom fra, eller der hvor mamma og pappa kom fra. Jeg vet at altså, det var jo mye, mye nasjonalisme i Jugoslava, og derfor det gikk i oppløsning. Jeg tenker sånn, den rasismen som finnes der nede, versus den som finnes her oppe, er veldig forskjellig, altså. Der nede, så på en måte, ja, den er ganske systematisk, kan man si. Mot folkegrupper og så videre, og korrupsjon, altså en helt annen samfunnsstruktur, ikke sant? Mens du har en helt annen kultur for det i Norge. Vi er ikke perfekt for all del, vi må jobbe, og det er derfor vi jobber også forebyggende
på systematisk og strukturelt nivå mot rasisme og så videre. Kjempebra, men jeg savner den andre, altså helheten. Hva med rasismen iblant oss minoriteter? Vi også har ganske masse rasisme mot nordmenn, mot andre etniske grupper. Hva den rasismen mot nordmenn for? Nei, det kan føle seg på spesielt, altså når jeg jobbet på de fleste skolene jeg jobbet på, så har det vært hvor minoritet en majoritet. Og av de majoritetene så har stor andre av dem også muslims bakgrunn, elevene. Da man føler vel en overlegenhet på en måte, eller selv om disse ungdommene jeg snakker om, de jo født oppvokst i Norge, jeg jo ikke det. Så det her er snakk om andre eller tredje generasjon. Men allikevel så har de en sånn ganske kjip ordbruk mot nordmenn, og ikke bare mot nordmenn, altså det ikke alle deler, viktig å undersøke det her, men også mot andre grupper internt også. En, det ikke alltid en somaler og en pakistaner vil gå veldig godt overens, at de kan kalle hverandre P-ordet og N-ordet, ikke sant? Også, og jeg tenker sånn, jeg prøver å jobbe veldig masse med holdning, hvordan dere snakker til hverandre, hvordan dere blir sett på av oss utenfra, voksne, som tenker, er det her, er det sånn du har lyst til å bli på en måte sett på? Kanskje du må gjøre noe med måten du snakker på, måten du er på, måten du er på mot andre. Og, altså det er en, det er dessverre da, det er jo, det blir litt sånn innimellom på de der skolene hvor majoriteten er, eller hvor minoriteten er i majoritet, da er det de som på en måte, det er litt sånn, ikke sånn gjengkultur, litt sånn klam, altså, litt sånn gruppe, ikke sant? Du, her er de med pakistansk, her er de med kurdisk bakgrunn, her er tyrkerne, altså du har litt sånn grupperinger. Ja, det, ja, altså de er jo venner og alt sånn, de kan gå, men noen ganger sånn, hvis en har en dårlig dag, og han tuller litt for mye med dere kurdere har ikke noe land, og da blir han kurder kanskje litt forbanna, ikke sant? Da, og han har en dårlig dag da, og da kommer smelle, og da sier han andre, men jeg trodde vi var venner, jeg trodde vi kunne kødde om det. Ja, men i dag var det en dårlig dag, i dag har jeg ikke hatt en bra dag, og det er en sånn, som jeg snakket om da jeg var liten, og så følte jeg den der, at man skal hele tiden tråkke hverandre ned da, og hevde seg, og på en måte, ikke sant, være litt sånn, nå er det jeg som er konge på en, så skal jeg få andre til å føle seg dårlig. Det er litt sånn type, kall det gjerne, toxic masculinity kultur da, eller, som jeg tenker er litt sånn, jeg synes i hvert fall ikke noe om det da, jeg husker det var, det ser jeg på disse ungdommene, nå er jeg eldre og kan se at jeg synes ikke han, jeg kan bare merke hvordan han mottager den, han synes ikke det er kult, men han smiler og ler og, ja, det går bra, og så tar han til side og så, nei, jeg synes det var en dårlig, jeg synes ikke det var noe rett, men han tør ikke å miste ansiktet, for det er gutta, og det er å tørre å vise svakere og si, du, jeg synes ikke det her er kult, da blir du, det er jo utvist svakhet. Da ja. Blir du igjen kødda med, ikke sant? Og, riktig. Så det er... Rasisme, ja. Det er, jeg har lyst til å bare si at det er helt sikkert mye enkelttilfeller av rasisme og enkeltpersoner som er sikkert 100% rasister tvers igjennom. Men jeg tror ikke det er store flertallet av nordmenn, og det er også stor forskjell på å si mot enkelt rasister versus strukturell rasisme. For hvis vi hadde hatt strukturell rasisme i Norge, da, så ville det vært noe sånt som at hvis DNB skal ansette noen, så har de i styrepapiren sin at mennesker med brun hudfarge oppfordres ikke til å søke. Vi skal kun ha hvite nordmenn. Det er ingen som har det. Vi har det mot det. Vi har det mot det. Du oppfordrer deg. Jeg huker deg hele tiden. Jeg bare, nei, søker. Ja, jeg har innvandrerbakgrunn. Ja, jeg tjekker. Jeg har jo det da. Altså. Ja, men, det er mer sånn gullkort. Ja, men det er jo fra spøk til alvor. Men det er jo, vi gjør det, dette med, vi gjør det, det motsatte, ikke sant? Vi jobber med det, og vi... Så jeg tenker det er en sånn ting man må snakke litt mer om, da, spesielt til minoritetsmiljøene, og at NGO-ene som har de forskjellige kulturelle, da, som har tilgang til dem, at de faktisk snakker om det. Fordi med dem, da, for jeg tenker de har unik posisjon til å faktisk forebygge rasisme, både eksternt og internt og eksternt. Og, men det, er, det går bare den tradisjonelle, norsk, altså majoritets-minoritets-rasisme. Hva tenker du med... grensesnittet mellom rasisme og ytringsfrihet. Hvor synes du grensen skal gå der, på en måte? Hvor mye, for det er viktig med ytringsfrihet også, for, på en måte selv for rasister, liksom. Så teit som det høres ut, jeg støtter ikke rasister på noen som helst måte, for de som tror det nå. Men jeg bare tenker at ytringsfriheten er også en verdi, og det finnes rasister iblant oss. Og hva tenker du om, liksom, hvor skal grensen gå for hva folk får lov til å kaste fra seg, lire av seg, og si til folk, og si N-ord, eller si stygge ting til folk? Hvor går grensen mellom at folk blir straffeforfulgt og dømt av staten versus hva som er, hva er lov å si, ikke lov å si? Hva tenker du rundt hele denne balansegangen der?
Jeg utgangspunkt veldig for ytringsfrihet, at du kan si hva du vil, du kan gjerne fornekte holocaust. Altså, det den punktet der, tenker jeg litt opptatt av. Men da må vi på andre siden som mener at det, fant, at det skjedde, vi må være såpass, ha såpass selvtillit til å kunne faktisk møtekomme disse argumentene med faktisk motargumenter som saklige og ikke på en måte gå på person, da. Og det tenker jeg sånn ting vi i vestlig samfunn burde ha selvtillit nok til at vi diskuterer, vi slåss ikke, vi på en måte, ikke sant, vi prøver, så jeg ser at ikke det går alltid her, da. Man går jo rett på, ofte så går man tymer rett til personangrep, og det utrolig teit og utrolig useriøst. Du ser det på Twitter, det voksne mennesker, ikke sant, Twitter, Facebook, og så han har et ideal om at man skal møte hverandre med beste argumenter, og det beste argumentet vinner, og det er jo en sånn, tenker jeg da. Og jeg tenker man kan si det meste, men man kan også si at du kan ikke bruke N-ordet, men du kan gjerne si det. Men du skal ikke få noen følger for det, tenker jeg. Eller det spørs jo hvilken setting, da. Hvis du står i en kebabkø, og så roper det til en annen der borte, og så blir du anmeldt. Det skjedde jo vel for et par år siden. Ja. Hvor det mennesket ble dømt, tror jeg, for å bruke... Jeg tror det ble dømt, og på en måte det var flere vittner til stede der, og så videre. Så han var jo drita, han angrep både etterpå, eksempel. Han var jo full, og jeg tror han var full, og ganske, ja. Jeg husker det var noen sånne sak med han Atle Antonsen også, hele greia der. Ja, han skrev jo en kronikk om det, altså. Ja. Så han også bommet litt på humoren, for eksempel. Men jeg synes ikke han skal... Altså, han ble jo frikjent, og jeg tenker, vi har en rettsstat som vi skal på en måte verne om, da, og... Jeg tenker han la frem saken sin på sin måte, og i media valgte vi allerede å kappe bena på ham, på en måte, før han fikk sagt frem sitt. Og det er jo dessverre synd at vi har blitt sånn. Altså, det er jo helt, altså, vi begynner å beligne mer og mer i USA, ikke sant? Den der polariseringen der. Og det tenker jeg er i hvert fall ikke noe vi burde henge om, eller ta vare på. Ja, for jeg tenker også litt sånn som det at ytringsfriheten er så viktig da, men da sier ikke jeg at rasisme ikke skal få noen konsekvenser, men jeg synes at i størst mulig grad burde sånne ting få sosiale konsekvenser, i form av at hvis du en rasist da, og sier stygge ting til folk basert på hudfarge og sånn, så er det ingen som vil være venner med deg, ingen som vil ha noe med deg å gjøre. Du blir jo utfryst, du blir jo bannlyst fra fellesskapet, men det er stor forskjell på det, og at staten skal komme inn og straffe deg, putte deg i fengsel, og liksom ta fra deg friheten, på en måte, fordi dårlige argumenter, sånn som du sier, blir møtt med gode argumenter, og fellesskapet burde vinne i den formen, spesielt i en kronikkform, en debattform, eller ordskifte, at man, nei, vent litt, er det en god idé med rasistiske holdninger? Her er hvorfor det ikke er en god idé. Og så møter man sammen en sånn meningsbrytning, hvor det store fellesskapet ser da, hva som fungerer, og at du blir, du får ikke noen plass, ingen som vil invitere deg på noen fest, ingen som vil være vennen din, ingen som vil ha deg i fellesskapet sitt, hvis du er en sånn person. Da. De som allerede er en sånn person, de er jo gjerne havnet ut på, de har jo ikke, de er utenforskap, som det heter på fagspråket, de har jo allerede havnet utenfor, så de bare fant et fellesskap som tok dem imot, det var der. Og da, han som, Safra, han er eksempel, han er som Benjamin, han som drepte Benjamin, han prøvde jo å få innpass hos de gutta som hadde myndighetsbakgrunn, og vi så på den brennpunktet, hvor han prøvde å få venner, men han var på en måte ikke, han ble jo ikke akseptert, da. Og ble jo også tullet med, fordi han var etnisk norsk, eller liksom, han var jo minoritet i der hvor han bodde. Da. Og da, hvor faen, hvem er det som tok han imot? Jo, det var jo det rasistiske miljøet på Bøler, det var de som tok han imot, og han savnet fellesskap, det kunne vært hvilket som helst fellesskap, men han havna de som var mottagelige for han, da. Dessverre. Han var jo veldig på søken, ikke sant? Og så da skjedde det som skjedde da, men ja, det med utenforskap, tenker jeg, når du allerede er på vei et eller annet sted på en eller annen ytterpunkt, så har du ikke det så bra med deg selv, tror jeg, og de som tar deg imot da. Samtidig er det viktig å følge med på sånne miljøer, tenker jeg. At, altså, jo, du kan ha ytringsfrihet i samfunnet, men det krever også at du må ha en viss, du må ha PST, du må ha folk som følger med, du må være forebyggende arbeid, du må oppsøke disse miljøene, du må sjekke om man, for det er greit nok at ord er lov å si, men det er stor forskjell på ord og handling. Det er lov til å si hva du vil, men du kan ikke gjøre hva du vil. Så der må man liksom ha null toleranse for når sånne grupperinger begynner å handle, de begynner å gjøre ting, de begynner å angripe folk fysisk og sånn, men også trusler, og der også går jo ord over fra å være ord til handling, fordi det er et løfte om at jeg skal gjøre noe fysisk, ikke sant? Så det gjelder jo ikke den ytringsfriheten lenger, så der er jeg enig i at ytringsfriheten bør begrenses, sånn som det alltid har vært, eller så lenge jeg kan huske i hvert fall, med at trusler om vold, eller oppfordring til vold,
Sånne type ting omfattes jo ikke av ytringsfriheten på den måten. Også trakassering da. For rasisme blir jo trakassering hvis du gjør det over tid og regelmessig og følger folk og da det jo ikke lenger en bruk av ytringsfriheten. Nei, da misbruker du det på en måte. Det viktige distinksjoner du kommer med der, så det veldig bra. Nei, det var jo han der jeg kom på når du snakket nå, så var det en var det ikke noen sak noen forrige uke hvor PST, eller var det, de skulle komme til lovforslag hvor man ble oppfordret at skolene skulle gi beskjed hvis det var noen som hadde ytterliggående tanker eller meninger, da. Okay. Og hjelpe dem i forhold til overvåking av elever. Jeg tror det var, jeg leste om det på utrop, tror jeg, men jeg husker ikke hvem som kom med det lovforslaget, om det var politiets fellesforbund eller et eller annet, da. Da var jo selvfølgelig mange som på venstresiden som ikke syntes det var en god idé da. Det var jo liksom da det var altså det du har det vi snakker om der da. Det kommer til å bli et tema opp snart. Det er viktig, for du har fått ytringsfrihetens pris da, det åpne demokratiets pris, for vi kan jo ikke det liksom vi kan ikke unngå at det blir hendelser med både terror kommer sikkert og det skjer jo i Europa hele tiden og angrep og dessverre liksom, jeg skulle ønske at det ikke skjedde, men for helt 100% unngå at sånne ting skjer, så må du ha en politistat, da må du ha portforbud, da må du ha full kontroll på alle, og sosial kontroll liksom. Men vi vil jo ikke leve i et sånt samfunn heller, så det er på en måte prisen vi betaler å leve i et fritt samfunn, er at det vil kunne danne seg grupperinger av folk, og det vil kunne skje angrep, men da må vi også betale den prisen, tenker jeg da, at vi må ha sånne type institusjoner som PST, som følger med, som overvåker, som går inn i situasjoner, som spør miljøer og oppsøker miljøer. Vi må på en måte, hvis vi ikke har det heller, så blir det bare helt fritt frem for alt mulig å vokse fritt. Da. Det blir som om du har en hage, og så bare lar du alt ugresset vokse. Liksom. Nei, du må, med en gang det begynner å vokse en ugress, så må du gå bort i det med en gang, sjekke hva det der er for noe, på en måte, for at ting skal vokse fritt. Nei, det er det. Så, ja. Det var gode refleksjoner, jeg har ikke så veldig mye å legge til det, bortsett fra det du sier, jeg er jo helt enig. Og det, så vi får se hvordan man tar imot det forslaget. Da. Det tror jeg blir, at det blir litt mer sånn på papiret da, enn bare det som... For hva var egentlig forslaget? Hva er det det går på? Nei, at lærerne da, eller skolen skulle melde ifra til PST eller E-tjenesten hvis de hører eller ser, ikke sant? Hva slags type elever, ting? Ja. Elever, sånn... radikalisering, ikke sant, for eksempel da. Og på en måte man skal melde ifra og si ifra, og da skal de være litt sånn føre var, for det er jo forebygging det her handler om, men så har jo du noen der ute som ikke synes det var en god idé. Jeg tenker det var, jeg har ikke sett hele lovforslaget enda, men jeg tenker utgangspunktet nå, tenker det er ikke så med tanke på den verden vi har blitt da, og hva som skjer nå i forhold til radikalisering og det, tenker jeg, det er begge sider da, om det er på islamsk fundamentalisme eller ytre høyre, greit å ha kontroll på dem og vite hva som skjer. Mm. De kan få lov til å ytre en del ting, sånn som sier han, men det er innenfor ytringsfrihetens på en måte. De har også blitt dømt selvfølgelig, man kan ta dem på det, men da på en måte får de betale sin, får de gjøre opp for seg da, i henhold til regel eller lovverket. Så det blir spennende å se fremover hvordan det lovforslaget kommer til å jeg tror det var lovforslaget. Jeg mener, jeg gjorde litt research på hva du har skrevet hos den i forkant. Jeg tror du skrev noe om dette med at ungdom i minoritetsmiljøet innenfor islam har blitt mer og mer religiøse de siste 10-15 årene, mer enn de var før. Hva tror du det kommer av, at man blir mer og mer religiøse? Det er jo en sånn ny islamisme eller ny religiøsme som kommer fra de regionene der, og så får disse imamene det med seg da, og drar det med opp hit, ikke sant? Og man blir jo mer og mer, hva skal jeg si, man kan være konservativ for all del, men hvis det går utover, det er eksempel håndhilsesaken da, da tenker jeg da begynner det å bli litt uheldig da, for fellesskapet, at du skal sette nye føringer på det, at man ikke, så det synes jeg er en sånn, Det var jo ikke når jeg var ung da, så hadde vi kyllingpizza eller skinkospizza. Det var ikke halal. Det var kylling eller det. Men nå er det liksom halal. Ikke sant? Det er ikke godt nok at det er kylling, men det skal i tillegg være halal. Så hvis du serverer en unge en kyllingpølse, men så spør ungen, er det halal? Oi,
ok, da må jeg faktisk gå ned til den innvandrerbutikken, holdt jeg på å si, og kjøpe det der, og på en måte, i stedet for å tenke at du har jo, man tror man har gjort sitt i forhold til det matveien. Det tenker jeg, det noe jeg har sett spesielt da, og du ser jo det også når du blir eldre, de går, de, mange av de blir jo, blir på en måte, det blir hanket inn tidlig fase, inn i koranskoler og moskémiljøer. Og hvorfor det? De er veldig opptatt av at de skal, de kaller det kulturen, bevare kulturen og religionen sin, men slik jeg tenker det, så blir det veldig, veldig enfold, da, fordi det mange dag, dessverre, så fremstår det som mange muslimer ser på seg selv som først og fremst muslimer. Om du er pakistansk, eller norsk, eller ikke sant? Det er jo sekundært. Du er først og fremst en muslim. Du skal liksom være en ensartet gruppe, selv om man vet at muslimer er jo ikke en etnisk gruppe. Men det er det de på en måte har forteller da. I disse, jeg har vært i disse moskéene og hørt litt, og tenker det er ikke veldig mye fremsnakk om det fellesskapet. Det, hva sier de om fellesskapet? Nei, jeg skrev jo den ene kronikken da, for ikke så lenge siden, Rabita Moskéen, der overhørte tilfeldigvis han imamen da, som snakket om at han bar til foreldrene, det var fredagsbønn, at de foreldrene, muslimske foreldrene, måtte passe på at ikke barna deres ble smittet av det norske samfunnet. Og jeg leste jo det 7-8 minutters preken, ikke sant, den passasjen der da, og at barna ikke, at skolen ikke lærer dem halal haram, og derfor er det viktig at foreldrene eller moské, muslimske miljøer gjør det, og så videre. Da blir jeg liksom, for det første er ikke skolens ansvar å lære dem halal haram, man skal lære det som er innehendelt det norske lovverket. Så om det, om det tilfelligvis bryter bibelske eller islamske vers, eller gjøremål, eller sedvaner, altså det får bare være. Det vi forholder oss til det norske lovverket. Det er sånne ting som jeg tenker er veldig skadende for samfunnet. Altså det blir et vi. Det blir ikke et vi, det blir et vi og dem. Og det, altså, det, hvis jeg så på kamera, det var jo veldig mange unge mennesker da. Altså når du går dit, det er det du blir opplært til å tro. Du må passe deg. De norske, de drikker alkohol, de spiser svinekjøtt, ikke gjør det, det er veldig, ikke sant, vær med de troende, han sa det også, vær med de troende, ok, da er det norske eller andre ikke troende, selvfølgelig, så da, man tar jo noen logiske slutninger, da. Så det skapte jo litt sånn rabalder av den delen der, eller den kronikken der, og selvfølgelig, tilbakereaksjonen var de klassiske, ikke sant, det her, at jeg er indirekte rasist, som jeg har innvandrer bakgrunn, ja. Og har muslimsk bakgrunn, og de møter aldri med argumenter, det er bare det som, nei, men vi lærer ikke barna våre å drikke alkohol, så jeg har ikke skrevet om det, altså det er ikke noe alkohol, altså, møt meg på de argumentene, nå er det jeg som setter føringene, jeg som skrev den, og jeg putter meg selv der ute, og ikke prøve å skifte tema, fordi det er ikke det, og det tema som dere prøver å skifte, den er heller ikke, altså det er usaklig da, tenker jeg, og det er useriøst, men de får holde på, de får masse millioner, ikke sant? Og de holder på, og fikk jo ikke så veldig mye. Jeg tror ikke den kronikken får noe, eller de kronikken da, får noe særlig utfall, eller får noe utfall for dem på negativ måte. Jeg tror det, de bare fortsetter med de samme argumentene som er sånn. Han er fordomsfull, han er det, han vet ikke, han kan gjerne komme til oss. Altså, jeg har vært hos dere, eller hos andre før. Det er der du har det fra. Ja, det står rett der borte. Ja, men han tolka det feil. Men hvordan kan du tolke det? Det er den tolkningen. Men han sier jo rett ut på norsk, på sørlandsdialekt, imam med navn Jonas Storm, et veldig spesielt navn i hvert fall. Men i hvert fall, du kan ikke misforstå det. Du kan ikke misforstå det, og jeg blir sånn... Og når dette kom frem, og først så fjernet de ikke vekk det foredraget, bønneropet, eller bønneforedraget, fredagsbønn, og så gikk det et par dager, så fjernet de det vekk, ja, etter at subjekt og sånn var litt sånn på dem, men da fjernet de. Fordi det, ja. Men de stod innenfor, de fjernet det vekk, og så, men vi står innenfor alt det han sa. Men hvorfor fjernet den vekk da? Ja. Det var den siste stykken da, men hvis alt er bra, hvorfor bare lar den ikke ligge der? Jeg har jo selvfølgelig den hele preken jeg har tatt opp selv, så har jo det, så er jo alt det jeg har skrevet er jo på god nok, på eksempel bevis da, på det. Men
det sier noe om hvor uredelige de er, da. Og hvordan de på en måte... Hvis han har til og med tatt feil og er uenig med, så kan dere bare dette med ydmykhet. Altså, vet du hva? Beklager. Han gjorde en feil, vi visste ikke det. Han får en reprimande eller bak kulissene. Han er ferdig hos oss, eller et eller annet, da. Mm. Og bare gå videre. Og tenke at, ja, vi har gjort en feil. Beklager. Men ja, de bare står på sitt. Det er liksom, det er jeg som er feil. Men, eller sammen, eller, ja. Men det er vel ikke feil, da. Det er det de står for. Så det er jo... Ja, men riktig, det, det er jo riktig, men man ikke engang eier den skammen at du sier, vet du hva, nå har du tatt oss med buksa. Altså, det her er ganske ille. Du kan ikke tolke det andre. Ja, de har transkribert det, ikke sant, og la det ut og så. Men likevel, det er kontekstavhengig. Men det er jo kontekst i dag. Altså, det er ikke noen kontekst. Det er Norge 2023. Ja, det er, men det er Norge 2023. Ja, men det er det de vil, det. Det er det de ønsker. Ja, men det er jo tydeligvis, og de fremmedgjør, de skaper polarisering, ikke sant, mot fellesskapet, altså mot majoritetssamfunnet. Og det tenker jeg er utrolig synd, da. Hvis du skal leve sammen, og man skal ikke leve ved siden av hverandre, men man skal faktisk leve sammen. Men tror du de har lyst til å ha et muslimsk samfunn, liksom, et islamsk samfunn? Er det det som er målet? Ja, det vet jeg ikke. Jeg tror kanskje ikke Norge. De prøver alltid å moderere seg i Norge, med å si at i forhold til norske regler, så, du har jo, ja, ja. Han ene forstanderen sier jo alltid, han var jo veldig, han var ikke så veldig for den, han var veldig, veldig for håndhilsingen nå, men nå har han plutselig byttet det. Eller så sier de en ting til sine menigheter, ja, ja. Til medlemmerne, en annen ting, ja, men det sier de med det. Ja, ja. I det ene øyeblikket så står det at, ja, kan han si da, at tidligere IRN-lederen sier at nei, vi europeiske fatvarådet har på en måte gitt tillatelse til å hilse, håndhilse. Okay. Så det er lov, dette kom frem i 2014, dette var i forbindelse med når kronprinsen ikke ble tatt hånd, ble på en måte nektet hånd, eller når jenta som ikke ville håndhilse på kronprinsen. Men da var det liksom en sånn, at det var greit, men det de sier implicit er jo at det egentlig ikke er lov å håndhilse. Ja, kan gjøre unntak. Det er bare unntak, og, ja. Der, og så skriver journalisten at det er kjempebra. Ja, men, dette er dialog. Ja, men her innrømmer de faktisk at det er... altså, hadde det vært et islamsk land, så hadde man, eller muslimer, så, ikke sant? Men nå er vi i et land hvor vi er, eller de er minoriteter, og da blir det sånn. Det er skikkelig kulturkrasj, egentlig. Det er jo to kulturer som er liksom diametralt motsetninger på mange områder. Bare sånn, det er egentlig fint at det der med håndhilsegreia skjedde, fordi det blir et sånn veldig fin indikator på hvor mange problemer ligger. At det er veldig store forskjeller på ting, hvordan man ser ting, da. Som gjør seg gjeldende i veldig sånn konkrete situasjoner som nettopp på håndhelse. Ja, men det som politikere og byråkrater og NGO-er og samfunns, altså, offentligheten ikke skjønner at disse kravene blir det bare mer og mer av. Altså, jeg var jo med på sånn møte på utenlandsdaten i forhold til dette håndhelsedebatten, jeg var etterkant av det. Og da tok jeg ordet og sa at dette, altså hvis ikke dere har noen føringer på nasjonalt nivå, på noe så banalt som at vi faktisk må håndhilse, altså vi har kommet der, altså det burde ikke vært en, vi burde ikke sitte her en gang og diskutere, for det er så dumt, og det er så, er det der vi har kommet på en måte, at da må dere faktisk gjøre det, for det blir lettere for skoleeierne, eller kommunen, eller rektorene å opprettholde dette her, det må komme noen føringer og sånt. Så dette her kommer til å komme mer av seg, altså det, hvis dere bare sitter her og på en måte godprater og dialog og alt er så fint, og ja, det er mest rasisme i Norge, det er som vi skifter fokus, ikke sant, altså, men det er jo ikke derfor vi er her, vi er jo for å snakke om det temaet, ikke for å snakke om hvor mye rasisme det er i Norge. Hvis det er et tema, så kan vi ta det en annen gang, men nå er det det her som er tema, kan vi holde oss til det. Tror du det er litt sånn berøringsangst? Veldig, ja, men det er veldig det, og så tenker man kanskje at det er jo, ja, det er, men det blir bare verre. Det ser jeg. Jeg ser på skolen på ungdommene. De kaller seg halal-politi, eller haram-politi. Ja, det er jo sånn indirekte, altså på en veldig lav skala selvfølgelig, men det er jo enkelte som bedriver med det. Altså, når det er ramadan, så passer de på hverandre, eller de motiverer hverandre, som de sa til meg. Okay. Jeg bare, hvorfor passer du på om han skal faste eller ikke? Er ikke din oppgave å passe på deg selv? Nei, men du vet, vi motiverer hverandre. Ja. Og da blir det litt sånn, ja, ok, motivasjon, ja. Passer du på at jentene går med slør og sånt også? Det kan de fint si. De kan si at du er jo muslim, du skal jo gå med, ja, det har de sagt. Det er som Iran, ja. Ja, men det blir jo litt. Moralpoliti.
Det blir liksom moralpoliti, og dette er det jeg hører fra lærerne, jeg hører fra skolene, de forskjellige skolene jeg har vært borte i, og de synes jo det er ganske, for dem er det ganske, altså jeg har jo ingen, jeg tør å stå i disse ubehaget og ta disse samtalen, og det er fordi de kanskje har den bakgrunnen her, men jeg tror det er mye av den. Men jeg skulle ønske at Kari Ole Nordmann også kunne si at dette funker ikke. Vi tør ikke, vet du. Det er det jeg føler liksom det underliggende her, er at vi trenger, hvis vi skal si det, at vi må ta vare på også norsk kultur i dette her, så må vi finne ut av hva er norsk kultur da. Hva er norske verdier? Hva er det vi vil ta vare på? For hvis det blir så ullent og udistinkt, og hvis det ikke er eksplisitt, da, så blir det så vanskelig å si hva er det vi skal ta vare på. Det blir som to sirkler da. Så kommer liksom islam der, og så er det norske verdien og kulturen der. Og den vil liksom ha mye mer og mer og mer. Ja, men halal og haram og så vil ha mer og mer av den sirkelen. Og så skal den sirkelen så, nei, vi må ta vare på norsk også, men den norske vet ikke hva det selv er. Norske vet ikke hva verdiene sine er. Du tenker på Nassim Taleb, den der intolerante minoritetene. Jeg forteller om det der. Ja, bare når du sa det, så bare kom jeg på det med at de intolerante minoritetsbakgrunnen, de får jo fram sitt perspektiv for å endre lovverket eller endre samfunnsstrukturen. Fordi, for det tydelige, mens de andre er, men vi skal inkludere. Vi skal inkludere, vi skal være snilt, men det går seg til, det er sikkert, hvis vi bare gir dem det, så er det sånn greit, ta tida til hjelp, ikke sant? Og så ser du nå, det som er utrolig, synes jeg, trist, det er andre og tredje generasjoner vi er oppe i, og vi ser at det her vi har forskning også som underbygger det der med at ungdommen nå er mer og mer religiøse, anlagt, da. Og da gjerne spesielt i en gruppe, ikke sant? Det er der vi ser de kulturelle utfordringene, med håndhilsing, med, på skolen med svømming, undervisning. Hva er ordet som blir slengt rundt omkring til lærerne, ikke sant? Fordi de ikke liker læreren, eller fordi helt sånn banale ting, eller... Vold i klasserom. Vold mot lærere, måten man snakker til lærere på, som også er ganske... Tiden har forandret seg siden vi gikk på skole. Altså det var sånn da jeg vokste opp også, for jeg vokste opp først på Hasle og Håvind, men så flyttet vi til Furuset, så vokste jeg på ungdomsskole der, på Granskole. Og der var jo jeg omtrent den eneste norske i klassen, og jeg ble jo kalt av poteten, ikke sant? Så det var jo sånn rasisme mot meg. Og der opplevde jeg jo, ikke sant, elevene perlet med stoler på lærerne, og bråkte, ingen som gadde høre på læreren, og folk hadde med seg våpen, og det var kniver og kjøttøkser, og det var politi hele tiden. Så det var bare tull, og dopsalg og drit og møkk. Så det, jeg har jo vokst opp i det samme jeg. Så jeg vet jo hvordan det er fra det perspektivet. Jeg har jo vært lærer på Østgans skole her også, i Oslo. Og det første, jeg var jo ganske nyutdannet, ferdig i Bergen, og måtte bare ha en jobb, og det var der jeg fikk jobb. Jeg kjente jo ikke til byen her, men da fikk jo jeg beskjed om at for et par år siden så var det jo metalldetektor, tror jeg. Der har du kommet. Så var det i fjor eller forrige før jeg begynte, så var det, hadde den rektoren der endret litt på, ikke sant, strukturen der og skjerpet litt. Men at, da ble jeg liksom veldig satt ut. Kan jeg si det? Eller? Ja, Lofstrø. Det er ikke noe... Det har blitt bedre nå de siste årene, tror jeg, eller de siste 10-15 årene, men det går vel liksom bølgedaler, tenker jeg. Det sier litt da, liksom, det sier mye at liksom, du må ha metalldetektor på en skole. Altså, du behøver nesten ikke flere argumenter enn det for å fortelle hvordan det er på den skolen da. Men jeg visste jo ikke det før jeg begynte, eller jeg hadde ikke googlet det, eller jeg tenkte at jeg bare får meg jobb, jeg måtte komme fra Oslo, eller fra Bergen, og så bare etablere meg. Og det var da jeg fikk jobb, og så fikk jeg det, og så merket jeg at det var en helt annen kultur i klasserommet der, og jeg kom jo opprinnelig fra Sandefjord, så der, og gikk på en skole hvor det var 90% norske på ungdomsskole og sånt, så da ble det litt, for meg var det altså, et kultursjokk andre veien, og jeg tenkte, er det sånn man snakker til hverandre, er det sånn man snakker til lærerne på, er det ingen hjemme, jeg prøvde å stoppe litt opp og ta kontakt med foreldrene for eksempel, og få et tette samarbeid, men jeg var jo ny og litt sånn ny da, og han yngste læreren tror jeg, husker på den tiden, men da fikk jeg kjørt meg, jeg tror ikke jeg holdt ut mer enn 6 måneder, tror jeg. Hvordan opplevde du det? Hvordan ble du angrepet mye som lærer? Nei, jeg ble ikke angrepet, men du ble litt...
ble aldri angrepet, det var jo bror for dem. Jeg har jo en innvandrer bakgrunn selv, så da var jeg bror. Jeg var bror, eller brur, eller brur, brur. Jeg må si u, bror. Så jeg var jo en bror, ikke sant? Så jeg fikk jo, det gikk jo greit, men det var jo bare de, du vet, barn når vi var ungdommer. Vi testet lærerne ut, spesielt han yngste, eller han vikaren. Vi tullet alltid, det gjorde vi også selv på det. Vi gjør alltid det. Så de testet deg ut og kjørte deg, og til slutt så bare fikk jeg tenkte det her, og så skulle jeg få litt oppfølging, for jeg hadde aldri den type skoleklasse før, og jeg fikk aldri den oppfølging jeg skulle ha heller, sånn, som jeg ble lovet, så tenkte jeg, det her, jeg må finne på noe annet, fordi det her går ikke lenger, jeg blir sliten. Følte jeg måtte gå 9. klasse pensum på nytt. Og men snakker du på en måte arabisk, eller urdu, eller noen av de språkene? Sånn, bare balkansk holdt det på. Ja, riktig. Men er du muslimisk selv, eller? Nei, eller... Agnostiker. Agnostiker, ja. Er det, åpen for forskjellige... Ja, jeg åpen for at det finnes noe mer mellom himmel og jord, og ja, altså jeg har muslims bakene, jeg er jo mamma, altså foreldre mine var muslimer, altså besteforeldre, så alle... Det vokste opp i en kultur, ja, en muslims kultur. Ja, kultur, ja. Og veldig liberalt, sånn sett da. Vi var ikke så opptatt av hvor vi skulle be. Altså, i Makedonien, så de fem første leveårene der, så bodde vi jo på der hvor de bodde etnisk makedoner, og de er jo, og der hadde vi kirken, ortodoxe kirke. Så jeg husker bestemannen min tok meg dit for å tenne et lys da, og be for forfedrene, ikke sant? Så det var noe vi, for henne var det gudshus, om det var synagoge eller moské eller kirke, så var det et fett. Det så, fint, ja. Så det var sånn, det sånn jeg har blitt opptatt i forhold til dette med toleranse, og det er ikke så viktig de tingene da, eller, ja, hun var muslim, hun spiste ikke kjøtt og sånn, men det var liksom, det var, det, den tok ikke over hele hennes identitet da, det er det som er, vi ser nå, at det der med, det å være muslim, det blir ikke alt omfattende. Ja. Det er liksom, men hva med, hvem er du oppi det her? Ja. Altså, hva slags meninger har du? Nå har jeg snakket med disse ungdommer i forhold til, ja, jeg er muslim, ja, men hvorfor sier du ikke du er pakistaner først da? Altså, eller norsk, eller, ja, eller, norsk, ja, eller hvorfor er du, eller irakisk kirke, du er liksom muslim, det er første, ofte som kommer, før du da begynner å, på en måte, den norske kommer gjerne sånn tredje, fjerde, ikke sant? Mens du er først muslim, så har du kanskje, så har du det etniske bakgrunnen, og så er det kanskje norsk også. Hvorfor tror du det er sånn? Hvorfor kommer muslim som primære identifiseringen for hvem du er? Nei, det jeg tenker er det moskéene, de er flinke til å lage den identiteten. For det står jo, altså, du skal lage en enhet, ikke sant, umma. Alle muslimer skal være under en paraply, og liksom vi er en enhetsfolk. Da. Det er kun fred når alle er muslimer, og så videre. Ja, hele verden er muslimer. Hele muslim, da er det fred, ikke sant? Frem til da, så er det ikke. Så det er et sånt ønske der implicit, om, eller eksplisitt, om at hele verden skal bli muslimer? Ja, det er jo det som står i boka, da. At det er da det blir først fred, da. Og at da blir det paradis. Og da blir det ikke paradis, men da blir det i hvert fall veldig fint, da. Og, jeg skjønner jo at det blir fred, på en måte, ja. For det er jo ingen religiøse kriger igjen. Alle er muslimer. Ja, altså, så har du mange grupper internt der, som man ikke tenker på. Du har skiene, du har alevittene, du har... Og det er veldig uenig. Det vil jo bli kriger der, da. Så det er ikke, det er ikke sånn at jeg er 100% enig med seg selv, heller. Så det er en sånn der... Hva er det vi har mest av i Norge av muslimer her? Hvilken muslimsk retning? Sunni. Det er sunni, ja. Sunni retning er det mest vi har. Så har vi Shiva, en del iranere da, men de er jo mange, de er jo ganske sekulære. Ok. De tilhører jo, eller mange av dem også agnostikere eller sekulære, så, eller ikke troende i det hele tatt. Så du har jo sunni og shia da, som er liksom de største. Men er det noen i Norge, tror du, som heier på sånn type sharia-lov, som vil ha sharia i Norge og sånn? Ja, det... Jeg tror nå, kanskje ikke de moskéene sier det utad, det har jeg ikke heller noe bevis på heller. Nei, men, hva er din opplevelse av det? Men du har jo disse islamnett-gutta da, de er jo ganske aktive, de har jo fått endret litt profilen sin, og nå skal de liksom lage ungdomshus, eller har fått ungdomshus, og de skal liksom, ikke sant, de endrer profilen sin, men hvis de kunne bestemme det, så hadde de ønsket at alt skulle være sharia, alt skulle følt den. Og steinefolk og sånt. Ja, ja, nå har han selvfølgelig, han mener jo selvfølgelig ikke noe om det nå. Ja, nei, men det er det som er implisert. Det er det som er implisert, ja, ja. Det er det som følger dem ned fra taket, og henger dem på torget. Ja, du har disse reglene, eller at kvinner er hvert halvparten vittne, ikke sant? Og det er jo en del sånne ting som du tenker, mange moské praktiserer det fortsatt. Hvis en muslim, som har vært borte i mange saker, eller hvis en muslimsk kvinne har lyst på, eller ber om et skilsmisse, så får jo hun ikke det, fordi... Men man må si tre ganger jeg skiller, og så er det på en måte ferdig da. Og det, selv om du er norsk, vi har et norsk lovverk som både verner om det her, så hun trenger ikke gå til miljøet der for å be om skilsmisse eller noe, hun kan bare be om en skilsmisse. Ja.
og først separasjon, og så får du det ikke sant, et år. Men det er veldig viktig for mange da, kvinner, norske muslimer, norsk-muslimske kvinner, at de prøver å få det via den muslimen, altså moskeen sin da. Men da vil ikke eksmann eller mann gi henne det da. Og da sitter hun der da. Og grunnen til at de har lyst, altså, for det er jo et sterkt fellesskap, ikke sant? Det er religiøs fellesskap, det er fellesskap med miljø rundt deg. Sosiale, ikke sant? Sosiale, og den sosiale aksepten, har du vært hos imamen og fått, eller har han mannen din gitt et tillatelse? Mm. Nei, ikke det, ok, men da må du gjøre det, du må overtale han til det. Så du har jo en del sånne, jeg synes det er ganske absurde. Og at kvinner kan ikke gå med en mann alene, da må det i så fall bli... ført av broren din eller en annen mann fra huset. Ja, vi har det borti de islamske land, men jeg vet ikke hvordan det er i Norge. Du har jo noen kvinner som går med i nikab, men der har vi sett det med barn uten menn, eller uten eldre, eller en 7-8-9 gutt da. Men hvis de blir sett med en annen mann, liksom en norsk mann eller noe sånt, og går sammen alene? Det er ikke, det er ikke lov, håper jeg. Da blir det jo litt... Det går veldig fort her. Så da vil jo det. Jeg har vært borte mange saker hvor folk har blitt tobosert i byen, og så går det, når den jenta der kommer hjem, så har jo familien nede der til og med, i det landet hvor de kommer fra, har fått beskjed. Og da har vedkommende fra besteforeldre ringt og kjeftet på mora, fordi du har ikke klart da, hvorfor var det hun gjør ute på den tiden? Altså det går veldig fort da. Og hva skjer da? Hva kan konsekvensene bli? Æresdrap, negativ sosial kontroll er jo det det handler om, æresrelatert vold, worst case scenario er æresdrap, det er jo det jeg har jobbet eller... Skjer det mye i Norge? Ja, det har skjedd det har jo skjedd, vi har noen saker som vi mistenker, den Kristiansand hvor han som drepte begge, både kona sine og barna sine hadde en annen sak også i fjor samme område tror jeg det var eller samme Kristiansand Agder-området da, og så har det vært andre tilfeller også i Norge hvor dette har skjedd, men vi er veldig forsiktige med å klassifisere det som det da. Ja, hva skal til for, hvilke kriterier er det for å si at det er æresdrap? Det er et godt spørsmål, fordi ofte så vil de si at de er syndsyke i gjerningsøyeblikket, for da får de jo mindre straff, og da er de utilregnelige, og så... Og så havner de ikke under den æreslet. Altså, de havner ikke der. De havner på et annet spor, kan man si. Mm. Og det er det som er litt sånn... Ja, altså, ellers så holder med det altså, litt nyss om det også, fordi jeg hadde lyst til å skrive en kronikk om det etterkant, men så tenker jeg, men jeg har jo ingen... Det som skjedde i Kristiansand, var det vel? Han som drepte datteren sin og moren sin, og kona sin. Men så tenkte jeg på det, og jeg kan jo ikke det, kanskje, fordi jeg er bare mine antakelser, jeg har jo ikke, og det sitter jo langt inne for politiet å si at dette her er et drap. Det er det som er så sykt med media, altså NRK og sånn, at hvis det er noen med innvandrerbakgrunn eller noe sånt som har angrepet, eller vold, eller kniv, eller marsjet, eller hva som helst, så er det liksom sånn at det sitter langt inne for dem å skrive at personen hadde innvandrerbakgrunn eller sånt, så man skal liksom ikke nevne det lenger. Fordi det, det kan føre til stigma, det kan føre til rasisme. Du har jo det vær sånn på gaten, men jeg tenker sånn, folk er jo ikke dumme, så har vi alternative medier nå, hvor det kommer frem, uansett. Så tenker jeg, skal du lyst til å begrense deres innflytelse, så tror jeg kanskje du skal være ærlig om det. Fordi folk er jo ikke de ser det nære området sitt da. Så det er, det tenker jeg igjen dette med medias jeg kaller det gjerne feighet da, eller konfliktskyhet, eller vi har snakket om det der med æresdrap og æreskultur, hva er egentlig æreskultur? Det går på hele familien altså, og det spesielt jentene bærer jo de som har minst å si da, er jo jentene og kvinner men de bærer jo hele familiens ære så hvis hun er blitt besudlet, eller at hun har fått seg kjæreste, eller gitt seg med noen som ikke de er samtykker om, uavhengig om han er muslim eller ei, liksom. Det kan være også det også, spiller ingen rolle. Men en som ikke familien har samtykket, så går det utover hele æren, altså deres omdømme ettermæle. Det er litt vanskelig for nordmenn å forstå, fordi vi er liksom ferdige med den klan-at-tanken, på en måte, eller dere nordmenn er jo det, ferdige med den. Det holdt på med i gamle dager, kanskje for 1700-1800-tallet, mens nå, mens det lever i beste velgående tilstand her nå. Hvorfor er det akkurat jenta som er så toneangivende for om familien er eller ikke? Det er spørsmålet jeg har stilt meg ofte selv. Hvorfor han gutten, det stiller spørsmålet meg, og så mange av de jentene jeg har jobbet, eller hjulpet da.
Så hvorfor får broren min som 10 år lov til å på en måte spille fotball eller ha ventevenner eller mens jeg som 12-13 år nå merker at jeg får begrenset frihet og altså alt. Det var ikke som før da. Og det jo men det fordi puberteten, ikke sant? Når du kommer frem til puberteten så skal man da henge om jomfrubegrepet da. Og det er jo patriarkalsk verdisyn som ganske utdatert i Vesten, som jeg tenker vi har jo, som vi jobber med da, men vi har jo 6 immunitetsrådgiver i Norge, for IMDI har det, som jobber over hele landet. Og ja, og de jobber jo forebyggende mot dette, både mot, spesielt mot barna og ungdommene og unge voksne, men også både mot voksne også, men ja, den, å ta den er ikke å ta den kamp eller men ta den ubehaget da, stå jo der og ha foreldremøte om dette den tematikken da. Du trenger kanskje ikke nødvendigvis å skrive negativ sosial kontroll, du kan heller skrive grensesetting, det noe alle er opptatt av, og da kan du få dem inn på foreldremøte, og så kan du la de styre ordet litt men, og så kan du pensle inn, ikke sant på den tematikken som jeg mener veldig viktig da. Og det å prøve å få dem til å snakke i fellesskap, det er ikke noe farlig at jenta di, datteren din skal få lov til å ha guttevenner. Det er normalt, eller å gå på fotballtrening, eller ha svømming, eller gå på overnatting med klassen, det er bra for klassemiljøet, eller bra for fellesskapsfølelse, og så videre. Så det er mye, mye jobb å gjøre der, og det som er, ofte så sier vi at vi skal sammenligne med Sverige, men vi er jo ikke sånn Sverige, det går jo så bra her. Og sånn som jeg også påpekte i kronikken min tidligere, at det, hvis integreringen går så bra i Norge, hvorfor ansetter vi flere og flere minoritetsrådgivere hvert fjerde år, altså fjerde eller åttende år, for det er da mandatet skal revurderes, eller revideres, eller ja. Da tenker jeg, når jeg begynte, så var vi vel 12 stykker, tror jeg, i 2012, nå er vi 60, ikke sant? Når jeg sluttet, så var vi 60. Du har jo økt det eksepsjonelt mye da, og da tenker jeg, går integreringen så langt? For det vi snakker om der er jo nettopp verdispørsmål, det er det integreringen handler om, det bunner ut i det, og det er sånn som når den der når jentene føler at, spesielt jentene, det er også gutter som blir tatt for det, men ofte så sier det til, jeg har sagt til meg at når jeg kommer hjem inn den døra der, så er jeg da er jeg ikke lenger i Norge, da er jeg i Pakistan, eller en slags ambassade. Pakistansk jord. Ja, men det blir, eller når du er inne i miljøet der, så er det liksom det, og det er de kodeksene, de normene, de skikkene som, det er litt vanskelig for mange av de ungdommene å være bevandret i, og jeg tenker, eller å finne seg rett i. Jeg tenker det som ungdom, så er du skal finne deg selv da. Du er 13-14 år siden, refleksjonsnivået begynner å komme litt, og du begynner å finne ut hvem er jeg, den du er når du er 14 år, den er ikke du når du er 26 år. Når frontallappen er ferdig utviklet, og du har hatt utdanning og livserfaring, så har du forandret deg litt, men ofte så synes jeg synd på mange av disse med immunitetsbakgrunn, og spesielt med muslimsbakgrunn, som ikke får lov til å finne ut av en del ting da. Hvem er jeg? Hva står jeg for? Jeg kan forandre meg, men du har alltid noen bak deg som sier til deg, husk du er muslim, husk du er pakistaner, husk du må passe på kulturen vår, religionen vår, husk du kan ikke spise det, du kan ikke gjøre det, du kan ikke danse det, hele tiden du kan ikke, alt hele tiden, hva som man ikke kan, og det tenker jeg må være veldig vanskelig for de barna da, å jonglere, og da blir det jo sånn kulturelt krysspress, ikke sant, fordi du ser utenfor, Stine, Christian og de har jo helt annet, helt annen hverdag, og så kommer jeg hjem her, og så blir det liksom, det blir ambivalent da, og det er ikke det en ungdom trenger da, man må la dem få lov til å utforske da, hvem de er, hva de vil være, og ja, men det ønsker jeg at de skal få lov til da. Ja, for det må være veldig vanskelig også for offentlige norske myndigheter og skolesystem og sånn, fordi når er det dette går over fra å være på en måte, ja, det er den kulturen det barnet lever i, og sånn er foreldrene, og vi må bare støtte og dialog og hjelpe til, og sånn, når er det går fra det til å på en måte bli omsorgssvikt, til å bli barnet lever i terror på en måte, og konstant frykt for haram og skam og ære, og liksom, hvor går den grensen? Den grensen går når vi klarer å få finne til, når barn eller ungdommer da, tør å ta den kampen opp selv, tror jeg, fordi ofte så tar det og føler seg litt på det, altså på hvem du er og hva du står for, men når du har fått nok, når du begynner, nå har jeg sett en
en flybillett her med enveisbillett. Jeg vet ikke om jeg kommer tilbake til sommeren. Kan du hjelpe meg, Omer? Det her ganske ille. Jeg har sett alle andre har det I familien, ikke jeg. Og jeg vet at det har vært litt vært noe utfordring med meg på skolen. Shit, hva skal jeg gjøre? og da begynner det, da det barnevern og så videre, men da det ikke alltid de også har den kulturelle kunnskapen, eller at de tør å ta tak på det. Det den kulturelle sfæren som så utrolig vanskelig. Og noen ganger så hender det at også de barna og ungdommene selv, eller unge voksne, trekker tilbake. Fordi det var jo, fordi det, jeg skjønner det godt, det mamma og pappa, og jeg sier som jeg sier, jeg har også taushetsplikt, men jeg har også, ja, det jeg må avverge liv på en måte, på liv og fare, og det, dette her det, ikke sant? Og det enorme konsekvenser for de barna også, hvis de, ja. Hvis familien finner ut at det de selv som har involvert norske myndigheter og meldt ifra til barnevern og sånt, ja, og, det blir jo enda verre for dem. Og hvis ikke de klarer å og stå I det, så kan det skje, så går det ofte tilbake til familien, og, eller de trekker tilbake og sier, det stemmer ikke, det var ikke sant. Forholdet mellom meg og vedkommende jo fortsatt ordentlig, men jeg forstår også henne, eller hun, eller de, eller han, at det vanskelig, det jo mamma og pappa, det søsken der, du har miljø, det bestefar, bestemor, så det hele familien, hele miljøet, og du, da kommer det opp for deg at, shit, jeg må kanskje bryte med dem, og det du I stand til å gjøre det? Og det det som jeg synes litt sånn trist med barnevernet, at de skal kjøre den der utredningsgreiene. At jeg skulle ønske, det har vi masse, så vi har jo disse forskerne som også har kritisert barnevernet for at de gjør for lite for ungdom med myndighetsbakgrunn, fordi de skal liksom utforske, eller jeg tror ikke utforske, men de skal utrede. Samarbeid og dialog. Og så, forstå ikke sant? Men, og det sånne ting som mange av de som jeg har gjort på å si, at så fort den der miljøarbeidet fra barnevernet borte der fra den blonde dama, eller de folka, så får jeg høre etterpå verbalt at jeg har vært en, se hva du har gjort, se hva, det har nå bringt skam til familien, se hva vi må gjøre på grunn av deg, og dette kan jo få fatale følger, ikke sant? Worst case scenario, og det sånne ting jeg prøvde å si fra, at dere, altså her har jeg ganske masse dokumentasjon som ikke er lurt, jeg tror kanskje det, jeg kan ikke fortelle deg hvordan du skal jobbe, men for en som har litt erfaring med det her, så vil jeg anbefale deg å skille jenta med en gang fra familien, og heller utrede og få henne på skjult adresse, og så videre, og bearbeide, altså ikke la henne møte familien, det blir for tungt, ikke sant? Jeg ser det iblant, har vi noe tall på, eller vet du om, tilhører det sjeldenheten, liksom, at barnevernet faktisk går inn og gir barn skjult adresse og tar dem ut fra familien, eller skjer det ofte? Det skjer, men det bare ikke vært de tilfellene, jeg skulle ønske det skjedde oftere da, med tanke på. Det ofte at barna vil det selv, at de sier jeg vil gjerne bort fra familien og sånt? Noen vil det, men noen ombestemmer seg også, for jeg forstår den skvisen de I, og noen ganger så tenker jeg den beste, enkleste vi kan, eller det minoritetsrådgiveren skal gjøre, jo å gjøre dem bevisst på hva slags muligheter som finnes der ute, og at den dagen de føler seg støde nok, mentalt og psykisk og fysisk, til å ta den kampen, da, at de da vet hvor de skal be om hjelp, da. Og gjør det, mange som har gjort det når de par og 20 år, og når de litt eldre, for da føler de seg litt mer, jeg skal si for noe litt eldre, da, og litt mer, Eller så har de bare fått nok da, ikke sant? De sier, nå gidder jeg ikke mer, nå jeg ferdig, nå må jeg ut. Men det er vanskelig. Jeg har jo vært med og bidratt I en sånn NRK-dokumentar som kommer ut I januar. Dette med ja, jenter som blitt utsatt for, eller ungdommer da, som blitt utsatt for negativ sosial kontroll. Og da det ganske, du vil få høre en del triste skjebner der ute, det blir sikkert en del debatt om det I januar. Da. Har det gått ut med navn på den dokumentaren man skal hete? Nei, det har jeg ikke fått med nå. Bare godkjent material, holdt jeg på å si. Men det ikke ting som du har opplevd ja. Selv? Som du ja, det var ei der som sa at NRK bremte på folk, at det var en som forstod meg, det var meg, og som hjalp meg. Så da jeg med som han. Hjelper han hennes, da. Så på en måte. Det var fint da, for deg å vite at du faktisk har bidratt med noe veldig kjempe, konkret. Jeg ga meg gåse ut når jeg så på det. Noen ganger så tenker man ikke at man
man får den der, man må ta et steg tilbake og tenke at du har faktisk vært med å bidra til å i hvert fall gjøre et liv enklere for det mennesket der, da, i hvert fall. Det synes jeg var en ganske fin måte du sa, da var det en som forstod meg. Alle de andre har jo ikke forstått henne, ikke sant? Fra skoleapparatet, mens jeg forstod henne med en gang, og satt i gang, ikke sant? Hva hun skal, hvor hun skal gå, hvor hun burde få hjelp, og så videre. Så det er jo det, er det fine med den jobben, da. Du er med på å utgjøre et forskjell, faktisk. Enten om du gjør det nå, eller om du gjør det senere, men du så i hvert fall noen frå, da. Og så håper jeg de finner en kamp, styrke, da, til å ta den kampen opp. Opp, vil de tørre. Med mange som også bare gir etter og ja, man gjør det familien vil. Både gutter og jenter, og tenker at det får bare være. Jeg har ikke lyst til å... Det er så mye som står på spill, da. Familie, venner, søsken, ikke sant? Miljø rundt. Storfamilie, primærfamilie. Så jeg skjønner den overveiningen der, da. Det er kjempevanskelig. Hvilken aldersgruppe er det typisk eller hvor det er vanskeligst? Det er vel typisk jenter, liksom, som er i den skvisen på grunn av nettopp det med skam og ære og sånn. Hvilken aldersgruppe er det oftest gjelder? Liksom 14, 15, 16 de er, liksom? Det kan være alt fra 14, 15, 16 til 19-20, altså okay, 18-19-20. Ja, hele veien der. Tenårene, så spørs det veldig hvordan utagerende jeg har vært, ikke sant? Hvis jeg har vært litt utagerende, eller foreldrene har funnet at de har hatt en kjæreste, da, på ungdomsskole, barneskole, eller jeg mener, eller på videregående skole, så kan jo ting eskalere seg, da, ikke sant? Eller at du har hatt sex, liksom? Ja, eller at bare det. Eller gravid. Eller. Ja, eller gravid, eller sex, eller ja, ikke sant? Eller drikket alkohol, vært på fest. Ja, ja. Guttene får jo som regel, ikke sant? Ja, de får det, ja. Men jenter, liksom? Ja, jenter skal ikke... Nei. Det husker jeg stusset vel over at jeg så aldri muslimske jenter på fester da jeg var yngre. Men jeg visste jo alle de brødrene som var jo der, men ja. Aldri de jentene der. Så jeg bare stusset litt over det der, tenkte jeg. På den tiden da var jeg sånn 15-16 år. For hvis det er noen som skulle... Kan det hende? Noen som hører på dette her, som er en si, muslimsk jente i aldersspennet mellom 14-19-20 i tenårene, som skulle høre på dette her, da. Hva slags tanker eller ord vil du si til henne hvis det er en jente som befinner seg i en sånn situasjon, som synes det er vanskelig med familien, og hvor det er en æreskultur og sånt, og synes det er vanskelig å kanskje si fra om det eller komme seg ut? Hva vil du gi noen ord til henne? Det vil jeg sagt, da. Det finnes et håp. Vi er veldig gode på dette med å ta vare på de som har... på systematisk måte, de som bryter ut av familien. Vi har faktisk det i Norge, en ganske god erfaring med det, hvor de får hjelp og blir varetatt av et hjelpeapparat som går litt forbi meg, da, når jeg setter dem i gang med politiet eller barnevernet og så videre. Så det finnes et håp, og så må du tørre å stå i det ubehaget som finnes. Men så er det heller ikke noe... Vi kan også på sikt kanskje, som jeg sier, vi kan få til en dialog med dine foreldre, for jeg vet at det er veldig viktig at du også har kontakt med dem. Det har jo skjedd faktisk, at vi har opprettet dialog og kontakt igjen, og da har de truffet seg med en innimellom. Så det går an, på en måte. Det er ikke alltid, da, men det går an, på en måte. Så det er det jeg prøver å si, at kanskje dere så kan ordne... At du gir dem et lite håp om at det kan skje, da, fordi... Det kan være at pappaen eller mammaen kommer på bedre tanker, da. Du vet ikke. Men de også, du må huske på at de også blir presset, ikke sant? Fordi det er forventet at de skal opprettholde det her. Jeg har vært borte i foreldre som også har sagt at det er forventet at jeg, som mannens overhode, må passe på døtrene. Jeg skulle ønske ikke det var sånn, men det er forventet. Og hva faen skal jeg gjøre, ikke sant? Egentlig foreldrenes ansvar er liksom, å bryte med den der ukulturen selv, og si, ta et standpunkt og si, nei, vet du hva, jeg er ferdig med æreskulturen. Ja. Jeg vil leve en mer verdier som er i tråd med kanskje det norske fellesskapet, ja. Hvor vi ikke er så opptatt av ære, men opptatt av å utfolde seg hvem man er. Individualiteten. Individualiteten, ja. Selvrealiseringen, bli hvem man vil være, leve fritt. Ja, eller utforske, ikke sant, til man kommer til en nivå hvor man finner en vei, da, i livet. Det er det jeg skulle ønske, at de moskeene kanskje kunne vært med å bidra med, da. Men, eller NGO-ene, eller politikere på ytre venstre side, eller venstre siden, til å si disse tingene, da, som jeg sier, og prøve å forfekte at det er kjempebra, men kan vi snakke om disse tingene? Fordi det er der skoen trykker, ikke,
ikke om det mennesket har lært seg norsk eller ei. De sier alltid i politikken, bare språket, nøkkelen til alt. Ja, ja, det finnes jo mange, jeg var borte, husker jeg, en norsk-pakistansk lege som hadde et ganske forkvaklet syn. Han snakker jo perfekt norsk, oppvokst i Norge. Han er jo integrert til synlatene, men han har jo han forfektet et for, en veldig sånn hva skal jeg si for noe, jeg vil kalle det gjerne lite bra menneskesyn da, i forhold til andre og kvinnesyn og så videre. Og da tenker jeg... Hva slags type ting var det han mente? Og, nå husker jeg ikke akkurat, det var en kronikk som kom, det var en stund siden da, på Aftenposten, så var det en, jeg husker ikke navnet på den, en norsk-pakistansk lege som, jeg tror det var snakk om noe kvinnerollen eller noe sånt, og da hadde, jeg lurer på om kanskje Abid Raja hadde skrevet noe, jeg husker ikke noe, nå bare tenker jeg veldig sånn, det som kom først opp i hodet mitt, at han hadde, altså dette med, han er jo tusen, han er det du ville kalt en, godt, en som er godt integrert. Snakker jo perfekt norsk. Lege. Høyt utdannet. Men han forfekter et forkvaklet menneskesyn i forhold til likestilling og alt det der, ikke sant? Og da tenker jeg, du er ikke integrert bare fordi du må være integrert inni deg også. Og det er inni deg der du har de verdiene. Det har jeg også skrevet en sånn, husker jeg skrev den kronikken, at man er ikke integrert bare. Man kan snakke språket og betale skatt og på en måte og jobber. Og, ja, men det sier jo ingenting. Det var fasade, liksom. Det er veldig fasade, og hvordan man kan se disse tingene, det er jo på gifte. Så SSB har jo sånn giftestatistikk, og vi ser jo den dag i dag, for eksempel, at de med muslims bakgrunn, de holder seg til hverandre på 98,1%. Det er for hele, tror jeg. Så har du altså norsk-pakistanere gifter seg med hverandre, du har tyrkere, de gifter seg ikke, det kan hende at de gifter seg på tvers av etniske grupper, men som regel innad. Da. Og det, da tenker jeg, og det er snakk om andre og tredje generasjon, da tenker jeg, ja, mens nordmenn, det var samme test var gjort på nordmenn, tror jeg, i 2007 eller 2008, da var det 20% nordmenn på den tiden da. Var gift med utlandske, eller folk, jenter, eller kvinner, eller menn, som hadde utlandske opprinnelse. Og av de så kan man sikkert fort anta, altså man, jeg vet jo at, av erfaring, det er ikke ofte man gifter seg med, at det er ikke ofte norsk og pakistaner, eller norsk og muslim gifter seg med hverandre. Da, det skal en del runde før det skjer. Det kan skje, eller det har skjedd, men det er ikke så ofte, ikke sant? Det, men typisk hvis noen konverterer, liksom. Ja, da skjer det, men, ja. Men, det er, men første runde så blir sikkert foreldrene skuffet på hvorfor måtte du, hvorfor er det norsk, og så etterpå så må han eller hun, ja, men jeg konverterer ja, til... Ja, da er det greit, liksom. Ja, det, da, på en måte, det er en del ting, det er sånn bedre, da. Ja. Men igjen, hadde det vært opp til dem, så kanskje mange ville sagt at det viktigste er at han tilhører vår kultur, fordi det er noe med... Han som har vår kulturelle preferanse skjønner kulturen, mens en nordmann eller en ikke-nordmann trenger ikke være det, men selv, det er jo nyanser også forskjell mellom pakistanere og somalere ja. På kulturelle forskjell, så det ikke, der hadde oppstått mye av de samme utfordringer der også, ikke sant? Men den jenta, som den hypotetiske jenta som vi pratet om i sted, mellom 14 til 19-20, hvem er det en sånn jente burde kontakte først hvis hun er bekymret og redd og alene og... Hvem er det hun skal gå til å si dette? Hun skal gå til læreren og rådgiveren, eller minoritetsrådgiver, hvis skolen har det. Så vil, eller så, hvis ikke skolen har minoritetsrådgiver, så kan de ta kontakt med kompetanseteamet i Bufdir eller IMDi. De har en sånn hotline, kan du si. For du kan da diskutere anonymt utfordringene. Og sier jo ikke, hva er det her for noe? Skal jeg ringe til barnevernet, skal jeg ikke ringe til barnevernet? Eller hvordan, hvordan går det? Så det går an, og da vil de bli satt i gang. Fordi det minoritetsrådgiverne er, de har jo ikke myndighet, de har bare, de sender bare videre til hjelpeapparatet. Så det er det som skjer da. Og da er det drøfting og diskutering da, i forhold til, jeg for eksempel fått telefonen fra andre skoler, som nå jeg ser at jenta, har gått med masse vekt, har måttet ha på seg hijab, eller det er ikke noe glad, altså, du ser, en total endring av væremåte da, fra å være deprimert, ikke sant, og må gå rett hjem etter skolen, altså, det er en del tegn vi kan se, som det er veldig viktig at du kartlegger, det kan jeg gi dem noen spørsmål de kan stille da, hvis ikke de har en testrådgiver på skolen, og da må du se da, hvis det er det her noe der, og så er det noe der, er det noe i det,
Og så må vi da finne dere, skal vi sette i gang, sende fra videre da. Og, men da er det alltid viktig å få med, prøve å være ærlig med jenta da, eller gutten, og fortelle, dette er det som kan skje videre. Jeg er bekymret for din liv, altså, helse, altså det er liv og fare, helse her, du har gått til masse kilo, og du, det her er ikke bra, du, jeg tror kanskje vi må, ikke sant, ta kontakt med barnevernet. Og da vil du få ofte da en sånn der, nei, men det er ikke så ille at de sier nei, og så videre, så man må, da må man ta den avvendingen, og du har nok, kartlagt deg nok, og har nok dokumentasjon på at dette her vil ikke gå bra. Jeg tror du må få hjelp, eller vi må få sørge for at du får den riktige hjelpen, for gjør vi ikke det, så vil det gå mye dårlig med det på sikt. Så, det er det. Så det er typisk læreren de går til først, som i så fall... Ja, og læreren, eller sosiallæreren, eller, det er jo det, eller militetsrådgiver, da, som skjønner, som i mitt tilfelle, da, hvor jeg skjønner, jeg kunne, jeg peiler meg inn på de kulturelle kodeksene, som hun bare hun kunne slappe av, da, det var liksom ikke sant, at jeg spørte så nysgjerrig, åh ja, hvorfor er det sånn? Da visste hun at her er det en som skjønner. Ja, det er ikke helt nytt for deg. Det er ikke helt nytt, sånn, og da, scratch, da slipper de å starte med det, fordi ofte så kan det være vanskelig for dem, mens jeg kan bare gå rett på og si at det er avhengig av relasjon og så videre, men... Så du skjønner kanskje litt mer om det er en faresituasjon eller ikke, ja. Om det er mer sånn vanlig kulturgreier, eller om shit, hun her er i livsfare. Det er en avgjørelse du må ta veldig sånn der og da, så om, er det her, når du har kartlagt det, og du sitter med, ok, ja, du må gjøre det raskt, altså. Hva skjer da hvis en jente for eksempel forteller at du, jeg hadde sex med en norsk fyr, og nå vet familien min det, og de truer meg, og nå har de kjøpt enveisbillett til Pakistan for meg, og hva gjør man da som minoritetsrådgiver hvis man hører den historien? Da sier jeg fra til henne at vi må ta kontakt med barnevernet, men hvis hun ikke tør å gjøre det her på den måten, så finnes en annen vei å gjøre det på, det er å si fra til Gardermoen, fordi hvis jeg skal fly dit, så kan jeg oppgi personnummer og hvem det gjelder, så kan de dra jenta til side, eller gutten til side, Politiet, det er jo politipost der, og så ta henne en samtale, og så få henne hjelpeapparatet videre, som kan hjelpe henne videre da. Det er en sånn, det er noe vi har gjort før da, og kan gjøre hvis, spesielt for det er ofte, spesielt hvis jenta ikke helt samtykker at du skal si fra til barnevernet da, for da kan det jo være at hun motsier seg alt sammen, er det nesten bedre at hun blir dratt til siden og kan fortelle til noen i politiet. Da, som, og jeg prøver å alltid bearbeide eller forberede dem på at det her er lurt, fordi du kommer kanskje ikke tilbake, og det er vanskelig for meg å hjelpe deg når du er i Irak, da, enn hvis du var i Norge. Det er det som det beste jeg sier, fordi alle kjenner, altså når jeg har vært på disse skolene, ungdomsskolen og videregående skolen, og holdt foredrag og så videre, så er det alltid noen som kjenner noen som har blitt sendt til utlandet, som sitter der fortsatt, ikke sant? Men noen av dem sier, ja, men han trives, eller hun trives, og ja, ja, ok. Jeg vet ikke om jeg... Det kan være de gjør det for all del, men det er noen av dem kommer tilbake i Norge på senere tidspunkt, da, når de blir litt eldre og så videre. Men, for det kan liksom ikke bare være opp til barnets egen vilje, liksom, fordi det er under 18. De kan ikke bare... være autonom, og man skal bare lytte til hva de ønsker. Noen ganger så må voksne ta avgjørelse for dem og si nei, dette her skjer ikke, selv om vi hører du har lyst til det, men det er ikke et informert samtykke på en måte. Vi må bestemme dette for deg. Ja, ja det kan du selvfølgelig absolutt gjøre, og det bør du gjøre, det er jo foreldres ansvar, men når det går på den type, altså, nå har vi bestemt at du skal gifte, og du er like før du er 18 år, da. Så vi gjør det nå, fordi vi vet at når det blir 18 år, så er det, da spiller en del andre lovverk da, og da gjør vi det nå, så blir vi ferdig, eller har forlovelsesfest, og så kommer han tilbake, så søker vi gjenforening, så kommer han eller hun, ikke sant, et par måneder senere, og skal gifte oss da, ikke sant, så det er... Og hvis den jenta ikke går på skole, hvem er det hun burde ta kontakt med, hvis hun ikke har en lærer, ikke noe nettverk, ikke noe, hvem skal hun snakke vanskelig. Med? Det er jo kjempevanskelig. Er det å liksom ringe barnevernet, eller ringe politi, eller... Politi. Politi, ja. Politi, ja. Ved om et møte. Men å fortelle... I Oslo så har man sånn... De har ganske god erfaring med RS-relatert... Altså negativ sosial kontroll, RS-relatert vold, da.
Så de har ganske godt, gode fagpersoner der, som jeg vil anbefalt da. Men igjen da, hvordan kan den jenta få den informasjonen, hvis ikke den vet det, hvis den har allerede blitt veldig isolert fra samfunnet, og noen som sagt, sikkert de får det da. Finns det en egen sånn hjelpetelefon for den typen ting som er? Jeg pleier å gi dem en sånn lite brosjyre, hvor du har forskjellige telefoner til forskjellige ambassader, og, og til BUF, altså Indi og så videre. Men, det er politi altså, 112, og ta det derfra, be dem en møte, eller bare be dem komme fortest mulig, eller si for at det grenser kontrollen på Gardermoen, hvis man komme på sånne ting, men det ikke sikkert. Ja, men ikke sant? Man skal være ganske ressurssterk også for å vite om alle disse tingene. Jeg tror ikke de kan noen som ikke vet det, ikke sant? Men jeg tenkte på at gi meg assosiasjoner. Jeg husker jeg så en film for noen år siden, en norsk film, som handlet om akkurat de tingene der. Jeg tror det var på kino. Hva vil folk si? Ja. Den var veldig sterk. Alle har sett den. Føler at den et representativt bilde av hvordan Absolutt. Det er? Den veldig representativ for hvordan det for enkelte. Det selvfølgelig ikke alle sammen, jeg vil ikke understreke det, men det for mange så det realiteten sånn. Det mange mørketall der ute som ikke vi får hjulpet, eller som kvier seg for å få hjelp, og som på en måte har det greit, og egentlig ikke har det, har det så rett. Så det er tøft, så det var en veldig bra film, og Iram Haq, norske skuespillerne, norsk-pakistanske skuespiller og direktør der, eller regissør, hun var filmen, og jeg bruker den ofte og ha oppgaver etterpå. Det burde man vise på skoler og sånt. Ja, vi gjør det. Altså, jeg gjør det i hvert fall, og jeg vet at også mange andre minoritetsrådgivere har jobbet der, drev på med det samme, hadde tema rundt det, hadde det i samfunnsfagene, i KRL1, og så dette med moral, etikk, og så tok opp disse tingene da. Så vi de jobber med det, og på den måten så blir du kjent med at her finnes det hjelp, og jeg får ofte høre at det mange som vet om det, Almir, men mange som ikke tør å komme til det, fordi de redde for, ikke sant? Da må ta det valget med at de må stå og bryte med familien. Da. Så det så jeg tror det mange som vet også, de jobber ganske bra, de 60 minoritetsrådgiverne som finnes der ute, med å vise at her jeg, og her kan du få hjelp, men så det det å få dem til å komme. Da. Men de har jo rekord hvert år, da. Det nesten synd, det jo, skulle ønske ikke det var sånn, men vi avdekker flere og flere, de avdekker flere og flere saker hvert år. Men det visse miljøer som driver med dette og sender barna til utlandet og ære og sånt? Hvilke miljøer er det på en måte norsk-pakistansk miljø, eller er det somalere? Det er mest følge forskning, så vi hadde en ganske stor forskningsrapport på det her, var vel for 5-6, det er 3-4 år siden. Så er det norsk-somalere som blir sendt nå mest. Ja, mest det. Mest det var snakk om 4 av 10 av dem har tidligere blitt sendt tilbake og opplevd det da. Hvor blir de sendt da, i Somalia? Mogadishu, ikke Somalia, eller Kenya, eller Somaliland, for der er det ganske fredelig da. Så det er de områder rundt der, ikke sant? Eller Somalia, for den som skulle ha blitt litt fredelig der nå. Ja. Men da blir de som regel sendt til familie, bestemor, onkler, tanter, eller madrassa, eller en skole da. Vil du si at det enda strengere i det norsk-somalske miljøet versus norsk-pakistanske? Er det liksom enda verre æreskultur der? Nei, vi har så tall som viser at de med norsk-pakistansk bakgrunn, de holdt på med dette her mye mer oftere før. Ah, ja. Hva er det altså, som endret det? Det var bra endring, men jeg vet ikke helt hva egentlig, men det er godt mulig at andre tredjegrasjoner har sluttet å gjøre det da, fordi de kom i 70-tallet, mens somalierne kom på slutten av 80-tallet. Så du har en sånn etterslep der, litt frem i løpet. Så det er det vi antar, eller det er antar det er de forskerne, jeg vet ikke det, men det er vel tenkt logisk at man de ligger litt lengre bak i løpet. Men, så det vil si at det er kanskje litt vellykket integrering da, på akkurat det? At, ja, på den biten der så er det jo bra at man tenker at det er ikke et liv laget å sende ungen til Pakistan. Så, så det er jo kjempebra, og grunnen til at 4 av 10 norsk-somalske ungdommer mellom 14 og 19 år tror jeg har opplevd det, eller kanskje litt eldre, har opplevd det å bli sendt tilbake til utlandet, eller etterlatt utlandet mot sivile. Jeg tror det var 4 av 10. Wow. Ganske høyt tall. Wow. Og det var at det ene er jo at du har blitt havnet i kriminellt miljø. Og du har kanskje vært innom barnevernet, du har prøvd alt mulig der, men du har ikke fått den... De foreldrene føler at det hjelper ikke, ikke sant? Unge min driver fortsatt med dank, eller med å være kriminell, småkriminell, og så videre. Da tenker jeg ikke da, skal han bli sendt, eller...
hjemlandet for å få liksom litt mer disiplin, litt mer lære sånn kultur og religion, og, ikke sant? Og så kommer han tilbake et par år senere. Det det ene. Andre grunnen, hva tror du andre grunnen da? Hva kan det være for noe? Jeg ikke sikker, det. Hva kan det være? Det fordi de for norske. For norske? De opplever at de ikke, foreldrene kan føle at dere nå mister, her det ungen min som for norsk. Det det de har oppgitt selv på disse undersøkelsene. At, og hva ligger det i det ordet da? Det at det seksualitet sikkert da? Det for frie? For frie, det kan være seksualitet, det kan være for, altså de ikke har det der muslimske tankesett. Jeg vet ikke hva slags tankesett det skal være, men eller, det er mer et kulturelt tankeværemåte da, som de hadde håpet på kanskje barna deres opprettholdt i større grad. Riktig. Og så ser de at men ungen min er... Ja, han er veldig, eller han eller hun er veldig norsk, eller ut på byen, og har norske, altså har venner som ikke er, på en måte, du ser at hun, altså de er jo ungdommer, det er egentlig bare vanlige ungdommer, ja, ja. Det handler jo ikke om norsk eller, men det er bare i deres syn så er de blitt for norske, ikke sant, fordi norske bryter ungdom, kulturelle kodene er ikke så opptatt av å bevare religiøse halal, de blåser i haram, ja. Ikke sant, og lever som alle andre på en måte, eller som majoritetskulturen da. Og det ser de, ikke sant, foreldrene følger med, og da tenker de, ok, men nå er det nok, nå skal du gå der på den skolen. Forsikre på deg liksom. Forsikre på deg, og du må lære deg språket ordentlig, du må på en måte opprettholde den kulturelle og religiøse bakgrunnen, fordi da får du gjerne en innføring i det da. Ja, ja. Og gjerne frivillig eller ufrivillig, ja, ja. For den saks skyld. Og vi hadde en stor sak om dette her, var det et par år siden NRK lagde, hvor de hentet inn en del, var det både norsk-somalisk gutt og jente. Det de fortalte om hva som skjedde på de der madrassene, det var... De ble banket opp, altså de ble slått, ja, de ble slått, så de fikk fysisk straff, det. Og når de var der, så sa de at vi, altså de så jo på oss ikke som somalere, fordi vi jo fra Norge, altså. Ja. Da falt jeg mellom stol der, men så kommer de hit til Norge, så jeg også mellom to stoler, og så da blir det sånn. Shit. Så det, du er han somalier fra Norge, eller du er, fordi alle nabolaget vet jo at den familien har familie, altså. Ja, ja. Så da. Så det, de trivdes, for å si det mildt, ikke så veldig godt her, og de fikk jo... NRK hadde en veldig god reportasje om det, da. Men hva er de ulike nivåene av synd, på en måte? For du har haram, men er det flere sånn, forskjellige nivåer av hva som er verre, på en måte, da? Du har jo noen imamer i Oslo, da, som har sagt at... som har vært ute på media, som har sammenlignet det utroskap med døds... Riktig. Altså med det å få dødsdom, altså det er... Hvis muslimer er utro, eller så er det døds. Det kan være en dødsdom, eller homofili. Homofili også, eller at, sånn som de ofte sier, da, vi er jo ikke noe mot homofile. Praktisere det. Ja, ikke praktisere det. Det er da, fordi Gud tester deg. Det er bare test. Så du fikk litt ekstra test i dette livet, ja, hvor du er homofil, og da må du vise Gud. Ja, og så kan du komme til meg, så skal jeg gi deg motivasjon for å ikke være, for å ikke utøve din... Ikke synde. Din være syndig, da. Mm. Det er det de sier mellom linjene, men du har jo de som... De slipper så billig unna mange av disse moskémiljøene, som imamen som sier en del ting som er sånn... hadde det vært en Jehovas vitneprest, eller en bare vanlig norsk prest hadde sagt det, jeg hadde gått til helvete for han, og så hadde han mistet jobben. Det var det som skjedde med han, var en presten i Sunnmøre, eller et sted på Vestlandet der. Han sa at han ikke ville jobbe med kvinnelige prester. Mm. Fordi det er jo ikke riktig henhold til Bibelen og hans tolkning av det, eller det stemmer jo kanskje for så vidt også. Men han sa det rett ut og sto i det, og da fikk jo han så mye tyn fra hele prestemiljøet. Jeg trodde vi var forbi disse, den type forkvaklede kvinnesyn og la la la. Men når imamen sier det samme, eller på en måte innenfor den samme tematikken, da kan si sånn, det skjer ingenting. Altså, det er det bare sånn, vi må ikke dømme deres kultur med våre vestlige øyne. Det blir litt sånne greier, sånn relativisering. Ja, men da koker det for meg. Det sånn, men kom i, altså, hvorfor, jeg er opptatt at vi skal ha et felles sett med regler, ikke to. Altså, en standard for sånne som meg, med muslims bakgrunn, og en standard for deg, da, fordi du er jo... Da tenker jeg, da er vi på det som kalles en god gammeldags apartheid. Ikke sant? Ja, det er jo det. Det blir jo det, faktisk. Ja, det er det noen ganger så tenker jeg de politikerne, byråkratene, NGO-ene, kommunene, altså de legger jo bare opp til det. Så de liksom, nå har vi klappet, nå har vi lagt rette for at nå kan bare kvinner skjømme der, og det er så bra. Og så tenker jeg, men
Det jo ikke bra. Du har jo til, du har lagt til rette for kjønnsrasisme, eller segregering, eller kall det hva du vil. Da. Det er jo ikke sånn norske samfunnet tuftet på. Vi er forbi dette med kvinner og menn, altså separate, altså og så sitter de og sånn, ah, vi har vært så flinke, nå kom alle de med immunitetsbakgrunn. Altså, når de skriver immunitetsbakgrunn, så skjønner man hvem det handler om. Det handler ikke om ukrainske kvinner. Nei. Eller, sånn, eller svenske kvinner. Altså, det handler om, du vet jo hvem, hva slags bakgrunn i etnisk og religiøs bakgrunn de har. Men det blir sånn der, vi kan ikke klappe oss helt på skulderen for det. Det er da, det er det som engasjerte meg i dette feltet, hvor jeg tenker, det her, noen må jo si for det, er det ingen hjemme? Altså, er det så innlysende? Det jeg sier, det er ikke banebrytende. Det er bare, tenker jeg, sunn fornuft, common sense, men man vil liksom ikke ta det innover seg, føler jeg. I hvert fall ikke de som er beslutningstagere, og de må hele tiden sånn, se her, liksom, se hva de sier for noe. Det her går jo, altså, hallo, hadde det vært en prest, eller hadde det vært en norsk, altså, kom igjen da, få... Gjør noe, ja. Og så skjer det ingenting. Og så blir det bare dialog. Dialog. Ja, for jeg tror mottoet deres er liksom, det er bare forståelse. Å, vi må forstå. Vi må ikke dømme med våre vestlige norske øyne. Det er sånn kulturrelativisme, verdisubjektivisme, at liksom, hvem er vi til å si at noe er galt? Det er jo dette her, de kan jo like godt ha rett som at vi har rett. Altså, det er en sånn element av å tråkke på våre egne verdier, fordi, som om det ikke er verdt noe. Og si at bare alle andres verdier er verdt noe, alle andre kulturer er bra, bare ikke vår egen. Det er et sånt element av det der, og sånn overdreven liksom, snillhet i form av forståelse, alt må forstås ihjel, uten å noen gang dømme noe som bra eller dårlig. Ja, og da tenker jeg vi vet nå hva som er bra og dårlig, tror jeg. Og det som er så interessant er, jeg husker jo Qatar fotball-VM, hvor de, når turistene landet der, så sto det jo respekter vår kultur. Altså, de ble møtt med det på, ja, ja. På når du skal hente greier, ikke sant? Det de sa der var at vi er ikke interessert i LGBT-greiene deres i Vesten, bare holder unna. Dette er vår kultur. De tør å si det, mens her er det plutselig, å si det, så er det jo ytre høyre, ikke sant? Og Gud vet, altså, hva verre, ikke sant? Mens jeg tenker, er det... Hvorfor er det sånn som du sier? Hvorfor skal det være så kulturrelativistisk? Jeg skulle ønske de som går på, de som skal utdanne seg innenfor dette yrket her, da, at de faktisk får litt andre motstemmer, da, som kan faktisk være med og bidra til å gjøre dem robuste nok til å tørre å stå i disse utfordringene, for dette her blir det bare mer og mer av, som vi ser, som jeg har sagt det tidligere, og de kulturelle utfordringene med verdispørsmål og sånn, det kommer det å bli mer av i Norge, og det er... Det burde stå på vår flyplass av Oslo Lufthavn Gardermoen når du lander. Respekter våre verdier og vår kultur. Ja, men, altså, men hvis du skal spille det spillet der, så ja, ja, ok, men da spiller vi det der spillet ja. Der. Men vi gjør liksom ikke det. Og da, for, la oss komme inn på det. Hva er norske verdier og norsk kultur da, som vi burde verne om og ta vare på? Hva synes du hvis vi skal prøve i fellesskap her å komme frem til noe? Norske verdier, så dette er noe positivt og bra med Norge som vi burde ta vare på i verdisystemet. Jeg tror jeg var inne på det innledningsvis, mm-hmm. Altså det er jo det der med likestilling, ja. Toleranse, den tror jeg er veldig, toleranse og likestilling, og jeg vil kanskje si selvkritisk også, det er en sånn norsk, altså det er ganske unikt da, altså tenker jeg for selvinnsikt, kaller jeg gjerne, selvkritikk eller selvinnsikt. Ja. Det motsatte av æreskultur egentlig. Det motsatt av. Av æreskultur. Ja, æres, ja. Fordi æreskultur, ja. Da tråkker du på deg selv på negativ ja. Måte hvis du driver ja. Med selvkritikk. Riktig. Da senker du verdien din i det hierarkiet. Det finnes ikke noe selvkritikk i Tyrkia, for eksempel. Altid rett. Ja, ja. Jeg har rett. Alle andre er rett. Nei, eller man skal liksom helt av... Men det er bra, man tar jo oppgjør med sin fortid. Det er jo det vi i Vesten ja. Har gjort, eller nordmenn, mm. eller om det er europæere i Vesten, mens du har aldri sett tyrkerne, ottomanerne, ja. Eller arabiske, gamle arabiske dynastier si at det var kanskje ikke så bra å hente slave fra Island og Irland, liksom. Kanskje de skal kreve å få gjenopprettet, få noen økonomisk kompensasjon for alle de slavene vi har hentet derfra, eller alle de slavene vi har hentet fra Afrika, som den arabiske verden bidro med lenge før den europeiske verden kom da. Men det finnes ingen selvkritikk. Gjør du det, så er det jo bare...
egentlig blir du sett på som litt rart, antar jeg. Men, for jeg har ikke sett noen, det er vanskelig for å se det. Altså, for ydmykhet er ikke en verdi I seg selv, liksom. Ja, det en svakhet, da. Det en svakhet. Det en svakhet. Ja, du, da blir det et problem. Det blir I Norge ydmykhet en positiv også, verdi. Det også en positiv, det også norsk verdi, da, kan man si. Ja, nettopp, mens der det en svakhet, så der det kulturkrasj med en gang. Kulturkrasj med en gang, og det ser vi jo også, kan se det tidlig I på barnehagen, hvordan, jeg har fått høre en del observasjoner da, hvor her det en del ting som veldig rart da, og så kommer det å bli et stort problem senere med den barna. Det ikke sånn at gutter alltid blir lært opp til at de sjefen, de kongen, de kan gjøre hva de vil. Ja, det spiller ingen rolle om du har en eldre søster, det gutten som eller guttene, gjerne gutten eller gutten, som ansiktet ute da. Også, hva grunnen til, hvorfor blir de lært opp til det, tror du? Kanskje det som var normen I de kulturene der før, det var jo det kanskje også norsk kultur også, for den saks skyld, men på 1700-1800-tallet så fikk jo kvinnene mer likestilling, som 1905 stemmerett, og jeg tror 1905 stemmerett og så videre, så kom alt dette på plass. Så jeg tror det, men de sitter igjen litt lengre, ikke sant? Litt sånn, vi har ikke så mange av de landene derfra, har jo ikke så stor, har ikke noe, altså, har ikke noe, de kommer fra land som ikke har noe nasjons... De har ikke hatt noen lang nasjonsbygging. De, noen av de har blitt, var koloniland før, eller noen av de var ikke det heller, men de hadde bare ikke den kulturen. Eller hadde ikke. Det den der tilliten til samfunnet. Det var det jeg skulle si. Sorry, den glemte jeg. Tilliten, nå kom jeg. Tilliten mellom politikere og dets innbyggere, det et sinnssykt norsk eller skandinavisk. Du finner ingen... Altså, I Frankrike, festland, der har de bare sånn 40%, kanskje ikke det engang. Altså, de har kjempe lav tillit til politikerne der. Mens går du bare litt lenger opp I Nord-Europa, så har du motsatt nesten også. Ja, vi et tillitssamfunn. Tillitssamfunn. Det det vi og det noe vi skal henge nå, men vi ser jo det også en på vei ned, da. Fordi du har jo politikere som skal kjøpe seg eller stjerle litt det farlig, stjerle da. Litt solbriller og litt sånn forskjellige ting da, og bo litt sånn på gutterommet og... på gutterommet litt, altså, ikke sant? Men man tror at det her skjer jo ikke I Norge, så tenker man at det her jo akkurat det balkanske politikere kunne finne på, liksom. Men så skjer det faktisk I Norge for det så vanskelig for oss å tro at fatte at herregud driver norske politikere som skal tilsynelatende være anstendige og ha moral og etikk og ja, de har tydeligvis gjort det da de har tydeligvis gitt beng og det har tydeligvis vært en ukultur lenge, det bare først nå de har tatt tak I det, disse journalistene det har jo vært, de har jo visst om det sikkert I gjerne har du sett en serie Makta eller ser du på Makta? Nei, hvor det går? Ja? Den på NRK, må sjekke den da får du se Arbeiderpartiet hvordan de holder på basert på løgn, rykter og delvis sannheter. Så. Ja, det der om Gro Harlem Brundtland. Ja, Gro Harlem Brundtland og hvordan hun kom på makten av Odvan Oli. Nå hun ferdig den sesongen her, og så kommer den neste sesong til våren. Men det utrolig spennende serie. Jeg tenker tillitssamfunnet avhengig, eller tillitssamfunnet på en måte et produkt av en rettsstat, hvor innbyggerne har tillit til at hvis det skjer noe ulovlig, så blir det tatt tak I, sånn at jeg slipper å... Jeg behøver ikke ta blodhevn, jeg behøver ikke å rydde opp I det selv, jeg behøver ikke å selvtekke. Fungerende rettsstat. Ja, fordi jeg vet at det et politi der, jeg vet at det ikke korrupsjon, jeg vet at myndighetene gjør det de skal for å ordne opp, sånn at jeg behøver ikke å være politi selv, det et politi som ordner. Og hvis du et samfunn hvor det ikke det, hvor du vet at politiet bare blir kjøpt og betalt, hvor politikerne korrupte, hvor familien... Og så får du æresbegrepet inn der I tillegg, hvor du må opprettholde familiens ære, hvis noen gjør noe. Familiens ære, klan, religiøse bakgrunn. Ja. Det jo det. Det jo det som problemet når man skjerte opp Afrika, eller de som delte opp sammen seg mellom. At man gjorde det uten å ta hensyn til de kulturelle aspektene. Og da får du jo litt sånn... land som kanskje ikke burde vært land, eller som kanskje burde vært til... Altså, det hvor etniske befolkninggrupper som plutselig blitt land, de har demokrati, da. Og da vil jo den ene parten bestemme over den andre. Mm. Da vil ikke de akkurat bli... husker den brunne Rwanda, ikke sant? Ja. Det gikk ganske... Det gikk ikke så bra, da, kan man si. Og da, det demokrati, men igjen, det den... Det blir liksom... I Norge så har vi parlamentarisme, hvor alle blir hørt. Ja. Kanskje det det. De skulle ikke ha sånn reinspikket demokrati, for det,
Da vil den ene parten som er majoritet utnytte, eller undertrykke. Flertallet. Så det sånne ting man også tenker, i hvert fall jeg har tenkt meg, kanskje de burde hatt litt mer som paternalisme, for å fordele makten. Ja, representativ. For jeg tenker, men tilbake til den lista vår, norske verdier, for da vi oppe i, vi oppe i tillitssamfunn, vi oppe i likhetstanken med mellom kjønnene på en måte, og toleranse. Vi snakker om ydmykhet og rettsstat, vil jeg si også, hvor viktig det er. Det er også vestlige verdier, men spesielt det som skiller Norge fra andre vestlige land, er den høye graden av tillit, ja. Og på en måte den norske kulturen med... Veldig, så, i Norge har også veldig flat struktur, så det er ikke så stor forskjell på liksom, hvem du er av yrke og sånn. Vi er alle sammen veldig sånn like, vi går på T-banen sammen, bildet av kongen på T-banen. Liksom. Ja. Det er veldig sånn flat struktur, det er vi glad i Norge. Ja. Jeg tror du er inne på det der, men ja, det der med flat struktur, jeg tror det er noe vi liker kanskje å innbilde oss, at ja, vi har det. Jeg tror det var mer før, mens jeg føler at... jeg tror det er ganske... Altså, det er ikke på nivå med altså, USA eller Russland og det der, liksom, hvor du ikke får lov til å si noen mening, men det er på en måte, det er fortsatt hierarki der da. Du skal gå linja, det er jo ikke det er greit nok det, jeg ser jo den, du skal jo følge, ikke sant, chain of command. Men det er noe med at det er jo, altså, det er en hierarki der da, som jeg tenker, vi er ikke så flat struktur som vi liker å tro det. Jeg har ikke min erfaring da, godt mulig. Eller mer i form av kanskje klassesamfunn da, at vi liker å si at nei, vi er på en måte, vi er ikke klassesamfunn, vi er ikke underklasse og overklasse, men det er jo på en måte det likevel da. Ja. Selv om vi ikke liker å tenke på oss selv på den måten. Ja, nei, vi... Ja, vi, det blir jo litt mer klasse nå, med tanke på dagens økonomiske... situasjon, hvor vi har politikere som gjør litt dumme ting i forhold til strømkabler og sånn, men vi skal betale for det vi. Nå er det folkstur, så AP. Nå er det vanlig folkstur, men tur til hva da? Vanlig folkstur til å lide og slite. Glemte å si resten av den bisettingen. Glemte å si det. Jeg skulle ønske mitt parti var litt mer klar og tydelig på det. Men det er jo en del av det å være i regjering da, og finne kompromisser og litt sånne ting som ene, del, ene får litt kommer litt bedre ut enn andre kanskje eller kanskje begge to kommer dårlig ut så det er vi tar en liten pause, fyller på litt kaffe og sånn, da ser du det tilbake fra pausen her jo, hva er det, jeg har lest noe om islam nett i det siste, at de skulle ha noen form for kompetanse inn i, var det i skolesystemet? Ja, at lærerne skulle få opplæringen da, i kulturell mangfold, eller ja, de bruker sånn type honnørord da. Det vil si hvordan de møter kommer elever som ikke nekter å, altså ikke har lyst til å håndhilse da. Hva består den kompetansen i? Nei, det er det jeg ikke vet. Jeg bare skal prøve å pålegge da Oslo kommune, ikke sant, til å, eller det kom et forslag da, og det forslaget ble vel, jeg tror det ble ganske kjapt, det ble ikke engang opp til votering, jeg tror det ble først, de må jo først tas opp eller, og diskuteres, og så skal man da finne og gå videre til neste runde, og da har man, tror før den kunne gå videre til å bli votert, så tror jeg den ble avslått allerede før den kom da. Så heldigvis så tørte man å si nei da, har fått de på de som sitter i bystyret da. Vet du noe som helst om hva det innebar, eller inneholdt, eller hva de snakket om? Jeg vet ikke, jeg var jo ikke der såpass, så jeg vet ikke, men jeg vet ikke hva innholdet i den forslaget deres var, men jeg antar at det, når de snakker om kulturell mangfold, så snakker de om, de snakker ikke om ukrainsk kultur, eller balkansk kultur, eller polsk, liksom. De snakker om islamsk, muslimsk kultur. Det er vel det de på en måte kommer, det handler om til slutt. For det handler jo ikke om, de andre kulturene klarer seg greit, norsk skole, norsk samfunn, virker til synlatende. Mens det gjør kanskje ikke, det vet vi da, det er en del kulturelle utfordringer med de med muslimske bakgrunn. Hvorfor er det sånn? Hvorfor er det så vanskelig? Hvorfor går det så bra for de andre kulturen, men ikke for den muslimske kulturen? Godt spørsmål, altså du skal sammenligne da. Vietnameserne kom jo på 70-tallet, ikke så store mann som båtflyktningene,
men ikke så store mann som norsk-pakistaner og så videre. De har jo det gått mye bedre med, men noen av dem jo katolske kristne og eventuelt buddhister, men de har det jo, jeg har ikke hørt så mye om dem eller fra dem, men mange av noen av dem som nå oppe i tredje, fjerde generasjon, de, eller andre tredje generasjon, de gir det til og med sine barn norske navn ved siden av det vietnamesiske, da, for eksempel. Men også gifter de seg på tvers, ikke sant? Enten med norske eller internt, eller med at det på en måte, de er mer opptatt av kulturen, da. Ikke det religiøse aspektet. De har vietnamesiske skoler, de har, altså tamilen også, de også klarer seg veldig godt. De også har tamilske skolen og så videre, men vi hadde en forskning som viste som Fafo gjorde, Jon Horgen Friberg og en annen til kollegaen som jeg ikke husker navnet på. De fant fram dette hvor de diskuterte, eller hvor de satt opp tre grupper mot hverandre, norsk-somalere, norsk-pakistanere og norsk-tamiler. De fant en veldig stor forskjell på hvorfor på hva som ble undervist på de der skolene da. De hadde tamilene hadde over hadde veldig fokus på det faglige og det språklige, det kulturelle, altså faglig på skolen og så videre. Mens de to andre hadde mer fokus på det religiøse aspektet. Og der har vi altså tre likestilte grupper, oppåsi, og den ene kom jo litt senere også, kom på 80-90-tallet, men de også klarer seg kjempebra. De gjør det til og med bedre enn norske dagens tamilske, norsk-tamilske elever. De gjør det bedre, skårer høyere enn norske etniske. Så, det så man må jo stille seg spørsmål, da. Og ubehagelige spørsmål sikkert for venstresiden. Men det er i hvert fall de spørsmål som jeg har tenkt masse på. Da. Hvorfor klarer en gruppe seg, eller en religiøs retning seg, mens de andre ikke, altså har en utfordring da, og så ser du også i samfunnet. Jeg har aldri hørt at tamilerne har bedt om andaktrom, eller få noen rom, eller noen av dem er katolikker, og så videre. Jeg har ikke hørt. Jeg vet ikke, har du hørt? Nei. Jeg har ikke hørt det i min oppvekst. Og, fordi det er hinduister typisk, det er. Hinduister, de har heller ikke bedt om noe, eller indier, bedt om templer, eller at de skal ta ekstra høyde for når det er Ramadan, altså en eller annen høytid, så skal du ta ekstra høyde for det, så må vi være litt var, kulturelt var på det, og så må vi, ja, han er sikkert sliten eller trøtt, eller så må vi liksom, ikke sant, ha litt større tolerans, men vi må forstå, mens vedkommende trenger ikke forstå tilbake, ikke sant? Det er riktig. Hva kan du si er største forskjellen på religion, hinduisme og islam da, hvis man skulle dratt noen sånne store linjer, er det at det ikke er forbundet med noen æreskultur? Eller har de også en æreskultur? Jo, de har, jeg tror de har noe, jeg kan ikke så mye om det, men det de har er jo kastesystemet, og det har begge to. Det er sant. De har begge både pakistansk og indisk. Ja. Fordi de var jo før et felles folk, kan man tilsynelatende si, og vi er sikkert mange andre som hører på det, som kanskje ikke mener at ikke det stemmer eller annet, men ja, når islam kom, så ble noen muslimer, og noen forble hinduister, liksom. Okay. Og, men denne kastesystemet, den er ganske lite, den er ikke så veldig, den er ikke bra for noen, tenker jeg, fordi det rangerer folk inn etter hierarki. Praktiseres det i Norge, de tamilene som er her? Nei, tamilene tror jeg ikke praktiserer så mye, ikke som jeg vet om i hvert fall, men jeg vet ikke hvordan det gjøres blant det indiske miljøet kjenner jeg svært litt til. Ja. Det nærmeste kommer det pakistanske miljøet, er Abid Raja og kona hans, hvor de tilhørte forskjellige kaster. Så han, i sin første bok, trua jo familien sin med å gifte seg med en norsk kvinne, hvis han ikke fikk lov til å gifte seg med hun, som også pakistansk bakgrunn, og samme tro og så videre, samme retning og så videre. Men det var fordi de tilhørte en annen kaste, eller begge hadde en annen klasse da. Så da, han fikk jo det gjennom til slutt, men det var jo, det er ganske rasistisk. Altså, tenk på, hvis jeg ikke får lov til å gifte meg, så skal jeg gifte meg norsk. Altså, hvis norsk hadde sagt det samme, altså, det er jo rasisme med en gang. Altså, det jo, men det var ingen som stusset over det da, når han skrev den boken der, så jeg tenker sånn, ja, ja, ok, det, man lot det liksom. Spille. Det er så enveis liksom. Ja, og så, å si sånne ting uten å bli tatt for det, på en måte. Ja. Eller tatt for i hvert fall utfordret med det i offentligheten, og si, du, er det greit å si, på en måte? Eller hva tenker du, liksom? Ja. Da kan han si nei. Altså, det som er bra med Abid Raja, han har jo gått en vei. Han har en sånn, han har heldigvis gått en riktig vei fra å være veldig konservativ, havne nesten på skråplanet, til å faktisk bli veldig liberal, og på en måte altså en del av fellessamfunnet. Mm. Så det tenker jeg, eller fellesskapet, det tenker jeg
en fin vei han har gått da. Han all ære til han, han har stått i mye. Du kan sikkert lese disse bøkene hans, han har stått i mye, mye greier. Men altså, den konkrete der håndhilse, hvor viktig er det med håndhilsing i Norge og norsk kultur, og at også muslimske ungdommer håndhilser på voksne? Altså, det så, altså, når jeg var yngre og hadde besøk av familievenner, det var jo forventet at jeg skulle stå, eller familiens venner da, at jeg skulle stå når de kom inn på døra den lørdagen der, eller fredagen på kvelden, håndhilsa. Mann, kvinna, så spiller jo ingen rolle. Hadde jeg ikke gjort det, så hadde jeg blitt sett på som en drittunge, ikke sånn, og så hadde jeg fått høre det fra foreldrene mine etterpå. Altså, hallo, det her skjer ikke, liksom, hva er problemet ditt? Folkeskikk, liksom. Ja, der har du det, folkeskikk, det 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 handler om. Og jeg tror de fleste med muslimsk bakgrunn praktiserer dette, men så har de kanskje disse guttene mest sannsynligvis havnet i et eller annet miljø, tenker jeg, som uheldig, da, som snakker mot fellesskapet, og på en måte tenkte at de blir kanskje mer religiøse, ikke sant? Og igjen, religiøs, du kan være så mye religiøs du vil, men du må skjønne at i offentligheten så det en del felles regler som du ikke budger på, da, som du ikke til forhandling. Vi skal ikke forhandle det her. Det her noe så, at vi må diskutere i 2023 håndhilsing. Skolene har så mye andre utfordringer, og det det som på en måte på tapeten, det tenker jeg, fytti katta, da, hva det vi driver med i forhold til... Og det gjaldt jo ikke bare håndhilsing i seg selv, det var jo at det håndhilsing på en kvinne. Ja, ja, det jo, altså, hvis ikke det kjønnsrasisme, eller, ja, jeg vet ikke hva, jeg vet ikke, segregering, da, altså, det jo ikke det norske samfunnet tuftet på, da, det jo, eller, ja, det på en kvinne, ikke? Hadde det vært en mann, så kunne det gått, på en måte, men det var en kvinnelig rektor, ikke sant, det... Og liksom, hvis vi som norsk fellesskap og samfunn begynner å gi etter for sånne ting, da, og så skulle si at ja, det greit, de behøver ikke, det deres tro religion, at de ikke skal ta på kvinner og sånt, og så skal vi drive og gi etter for det, da. Hva tenker du om det? De skal selvfølgelig ikke gjøre det. Jeg tenker, det jo helt hårdreisende at vi helt tatt, har tatt opp som en sånn der, altså, du har jo sånn der uvitende folk i offentligheten som mener at nei, men i covid-perioden så var det jo helt greit å ikke håndhilse, og hvorfor ikke, og så videre, og så videre. Men du skjønner ikke, det er ikke det det handler om. Det handler jo ikke om, hvis det var en sykdom der, selvfølgelig, altså pandemi, liksom, det er ikke det det handler om. Det handler om at det er en del sett med felles regler som du må følge, altså om du liker det eller ikke, men som på en måte majoriteten har... som har satt som, det er ikke regel, men det er en norm og skikk da. Da hvis jeg går ned til Saudi-Arabia, så er det ikke sikkert at jeg får, da respekterer jeg den kulturen der, og ikke håndhilser på de kvinnelige medlemmene i familien, for eksempel. Og det tenker jeg er en, det går begge veier da. Og det som også er trist oppi der, er at det her er jo snakk om mest sannsynligvis gutter og jenter som er født opp for oss i Norge. Det er utrolig, eller guttene, det er vel to-tre gutter av dem som er oppvokst i Norge, eller født da, tenker jeg. Og mest sannsynlig så er mine antagelser at de havner i et sånn salafistisk miljø da, og så har de blitt indoktrinert til å oppføre seg på en viss måte, så plumpet læreren ut det hun gjorde. Det hun sa der med at i Norge så gjør vi... Altså, mange kan si at nei, men det var ikke bra måten å gjøre på, så tenker jeg... Både ja og nei. Jeg tenker, synes det er, altså, det er greit å få vite det da. Ok, kanskje konteksten var av skoleavslutning, men hun ville jo bare håndhilse på dem, og ikke, det var jo ikke hun som startet det på en måte. Det var jo bare, kom igjen. Altså, som sa, når du skal få jobb etterpå, så må du jo, hvis en kvinne der er, hvis en kvinnelig altså, sjef, så må du håndhilse. For, du kan ikke si nei på grunn av det, så går det ikke det. Da tenker jeg, da har du stilt deg selv på sidelinjen av fellesskapet da, og samfunnet. Jeg tenker rektorens første respons var riktig. Ja. Hun husker hun sa et eller annet sånn her gjør vi det i Norge, eller dette her går ikke an i Norge, og ikke i håndhilse. Liksom. Jeg synes det var riktig, for hun måtte jo liksom gå og beklage et eller annet etterkant. Hun fikk munkerup, tror jeg. Det er vel det som er veien å gå, da. Du skal få munkerup, og ja, det er jo da, sånn, det er sånn jeg kjenner byråkratiet. Det er sånn men jeg synes det var riktig, hennes intuitive respons, ja. At det er helt riktig sagt, at i Norge på en måte så har vi noen felles kjøreregler, og her kan vi håndhilse på kvinner liksom, de er ikke
underordnede arter under menn, liksom, som ikke skal tas på, på en måte. Det Eller, det, det skal ikke, altså, en, altså vi, religiøs, altså, at vi skal bruke religiøs grunnlag som bakteppe for det, det funker ikke. Altså, en ting sykdommer og pandemi og sånn, da skjønner jeg det. Ja, det noe helt annet. Det noe helt annet. Og, men det det de sauser sammen, ikke? De der politikere, noen politikere, og på den måten for å kludre debatten, fordi da må du sånn backpedle litt og si, nei, men altså, kan vi ikke heller snakke om at dette her ikke ordentlig? Fordi du fikk liksom, føler jeg da, aldri snakket så veldig mye om at dette her blir, altså noen kjørte jo bra på i media at dette her blir for dumt på en måte, og så videre, men da er det ofte de vanlige, ikke sant? For nå ser jeg jo ikke, jeg skulle ønske venstresiden og tok tak i det sammen, ok, nå, de såkalt riktige, altså, de gjør ikke det, ikke sant? Nei. Det er jo plutselig, alt har blitt motsatt. Høyresiden er den som på en måte plutselig tar, er plutselig for likestilling og for alle disse tingene. Og da tenker jeg, det var ikke sånn før. Ja, ja, konservativ, men det var ikke sånn før. Det var jo motsatt. Men og nå er det plutselig der, det er de som skal liksom være fanebærere for likestilling. Det er på en måte verdiene som er verdt å konservere, ikke sant? I møte med dette nye. Bare, okay, hva er det vi tar vare på da i Norge som vi har? Jo, likestilling, ytringsfrihet, frihet, at vi er like mye verdt og sånn og sånn. Og så blir det jo liksom verdikonservatisme å ta vare på noe før bare alt blir visket ut, liksom. Ja, nei, det er... Jeg synes det var... Jeg tenker det var tøft gjort av det hun sto i, da. Hun skapte jo... På sikt så kan du tenke også at hun skapte en nødvendig debatt som måtte komme. Det her hadde kommet før eller senere, for dette her er noe jeg har opplevd selv på skolene. Ja, men mest via foreldrene, ikke så veldig mye ved barna. Jeg tror ikke jeg har opplevd det ved ungdommene eller barna. Det har vært ved, eller jo, det har vært et tilfelle hvor de, ja, det har vært ett eller to tilfeller, men det har vært mest foreldre, kvinner, da, muslimske kvinner, som på foreldremøte tar det på hjertet, da, i stedet for å. Ja, ja. Så det har jo skjedd, da. Og da det blir jo noen av de lærerne satt ut, da, og tenker, hva, eller mannen ikke har lyst til å håndhilse på den norske læreren, kontaktlæreren til gutten eller jenta, fordi du er jo motsatt kjønn, og du er ikke, ikke sant, familie, du er vantro, og så videre, og da blir det, eller ikke troende, og da blir det, oppstår det sånn, tenker jeg, uheldige problemer, men det handler om der og da, er jo først og fremst barnets ve og vel, og skoleposisjoner, ja. Så må man noen ganger tenke seg at, svelge det, ja, svelge kamelen, men det blir sånn, ja, hun tok opp et annet tema, og det ble heldigvis debatt, da. Så hun har i hvert fall gjort noe godt, tenker jeg, fordi det, som jeg sa til på det møtet med utviklingsetaten, at dette her blir det mer av. Og hvis ikke dere der oppe lager en føring på noe så banalt som dette her, så tror jeg det blir mer og mer, dere setter disse lærerne, skolene, rådgiverne, alle de i et skvis. Og løsningen er ikke å innføre mangfoldskompetanse, fordi det er det vi gjør, er å legge til rette for religiøs segregering basert på religion. Og det er jo absolutt noe vi ikke vil. Ja, for mangfoldskompetanse blir bare sånn der kamuflert ord for mangfoldsaksept, som i at dette her må vi akseptere, fordi dette er deres kultur, og så har vi vår kultur. Men det ender bare opp med at det blir bare, man spiser opp all norsk kultur, og det ikke er noe igjen, til at det bare blir de sterkestes rett på en måte, at det er de som er tydeligst på hva de vil, det er det som får det på en måte. Jeg har lyst til å ta opp et annet tema også. I det siste nå så har det jo skjedd mye greier med Israel-Palestina. Jeg bør ikke gå inn i hele den debatten, for det er liksom 15 timers samtale bare der, men i kjølvannet av det så har vi sett mye tendenser til antisemitisme, og da tenkte jeg å høre, liksom, hva tenker du rundt islam og antisemitisme? Hvor mye hører de to sammen? Står det mye om det i Koranen og sånt? Hvor mye er det en del av muslimsk kultur? Vet du mye om det? Jeg vet noe om det. Det står ja, det står jo ikke så veldig positive ting om både ikke-troende og jøder og så videre. Så, hva er det det står om jøder, liksom? Nei, det er jo, du har en spesiell passasje da, som sier at finn de der hvor de er, altså, finn de der hvor de er og drep dem. Altså, hvis de er bak et tre, finn dem. Altså, nå husker jeg ikke det ordet da. Liksom? Det er veldig konkret, men da vil du spørre en muslim eller lærer, da, så vil jeg si, ja, men dette var i kontekst krig, fordi de kriget mot jøden, jødisk stamme, og da var det en hadith på det, tror jeg, det var det koranvers, husker jeg ikke nå, som på en måte sa, hvor enn de er, finn dem og slakk dem, og så videre. Og
da kan det gjemme seg bak kontekstgreiene, men det mange som bruker den dag i dag, ikke sant? Som et sånt legitimt argument, da, og spesielt religiøse. Så det jo det de bruker, da. Men når det gjelder i en norsk kontekst, og Dembra hadde jo veldig fine, har jo fine forskningsresultater på det hvert år, tror jeg, eller i hvert fall. Jeg skrev en kronikk om dette også, hvor jeg nevnte dette med rasisme blant minoriteter, da. Og da tok jeg opp dette med norsk-muslimsk jødehat, eller antisemitisme. Det noe som ganske utbredt, mener jeg, da. Det i hvert fall jeg har sett observert, og det finnes også forskning som underbygger det jeg mener også. Eller det som jeg har så opplevd selv på skolen. Har du det opplevd på skoler? Nei, de kan jo lire fra seg en jævla jøde. Har ingen av de er jøder, for eksempel. Eller det som kjelses mot hverandre. Da. For eksempel to muslims bakgrunn har en jævla jøde eller et eller annet bare lire fra seg. Så det er en sånn ting de kan lire fra seg. Og det har vært tilfelle hvor jeg så et Dagsnytt 18 reportasje, var det vel i fjor, i etterkant av den der rapporten. Hvor det var ungdommer med jødisk bakgrunn som sa de føler et ubehag på skolen. De tør ikke å si at de er jøder. Og det er fordi, og dette også fremkommer i rapporten, ikke sant? Fordi da de redde for å få, de sa jo aldri, så ville jeg veldig forsiktig si hvem gruppe det handler om, fordi, ja, eller selv på Dagsnytt 18, så tror jeg ikke det kommer fram. Så det finnes definitivt noe av det, og det er sikkert økt nå med tanke på det som skjer der i Gaza nå, så har det jo garantert. Men hvorfor er det, har man liksom antisemitisme i den muslimske kulturen, eller i miljøet på en måte, hvorfor er den der? Det er jo, du skal se det i sånn historisk kontekst, så altså, prøvde jo Mohammed, profeten, og han var jo de første 13 årene, så var han fredelig og prøvde å få innpass og si til de jødene på den tiden som levde nærmere, at han var liksom deres profet, da, at de måtte tilbe ham og så videre. Og så fikk han ikke noe gehør, og så plutselig så dro han på noen grotter der, og da kom det vel en engel Gabriel da, beleilig til, og fortalte han et eller annet, at han var Guds sendebud og så videre, og da var han litt mer... gikk han litt mer aggressivt til verks, da. Og når også klanen hans der, eller de følgene hans ble litt større, så gikk det jo de til krig mot nabostammene som tilfeldigvis var jøder, da. Og derav den der drep de hvor enn du finner, men det er ofte mange de lærte glemmer å si, men hvem er det som startet den krigen her? Og til og med, det var jo altså, de bare avviste ham, men de lot ham få lov til å være i fred, men de avviste ham som en sånn sendebud eller Guds profet. Fordi de venter på Messias, ikke sant? Altså, de har en helt annen... Altså. Men det ville han ikke ha noe av, da. Og da skulle han liksom, ikke sant, erobre dem og ta over, og på den måten så fikk han masse land, ikke sant? Og fikk mange til å konvertere, mange ble drept, og ble større. Det er jo sånn islam ved sverdet, da, klarte å bli ganske store, da. Og det er noe ting man ikke ofte snakker om, da. Det er jo sånne ting som... ja, det er jo... skulle ønske det var litt mer på pensum, men vi har jo den kristne imperiet på pensum, men vi har ikke det islamske eller ottomanske rike eller det kordobske rike, altså vi har ikke de forskjellige muslimske eller islamske dynastiene som var veldig gjeldende og som også bedrev med veldig mye skal jeg si, for noe, var ikke akkurat veldig snille mot folk, da. Det var enten så konverterer du, eller så dreper jeg deg, eller kanskje jeg lar deg være i fred, men da må du betale dobbelt skatt, ikke sant? Og hvis du først er muslim, og så velger å ikke være det lenger, så er det apostasi, og da er det jo... Det også er jo, ja, det er også på en måte er på en måte ikke helt innenfor, da, kan man si, mildt sagt, altså. Så da blir det jo, da mister du også familie kanskje, ikke sant? Og det er jo sånn store... Sosiale konsekvenser. Så, mens det er jo, du ser på dynamikken med Jehovas vitner, hvor det er barna de har lyst til å bryte, eller familiefaren, eller hvem som helst, så blir jo de fortsatt en del av familien. Mens barnet, eller den som har lyst til å bryte, den får lov til å, på en måte, den blir jo skyvet unna fra miljøet, men det får ikke noe mulige dødskonsekvenser, ja, fatale direkte, konsekvenser. Liksom. Nei, for det kan du på en måte bli der, hos den enkelte, ikke sant? Så det er en sånn
når man snakker med han, det finnes også religion, religiøse sosial kontroll også blant kristne, så ja, det helt riktig, men dynamikken ikke akkurat på samme nivå. Det mye mer trygge de som velger å bryte ut, fordi de blir ikke forfølt av fettere, kusiner eller tanter, eller, ikke sant? Og, ja, selv lov... Pakistan, eller... Nei, ikke sant? Så de får ikke det, og det sånne ting som ofte også sjelden kommer fram i media, som jeg tenker sånn, man kan liksom, når du hører det kontra, men da, så hva med religiøs rasisme, for den ofte hører jeg når jeg kaller det foredrag, men hva med de kristne, de også er jo, holder på med sånn, jo da, men som jeg nyanserer litt da. Det sånn falsk balanse, man skal hele tiden, ja, men vi like ille vi, så det sånn, det hele tiden ja. Argumentet der. Ja, altså vi har 80, over 80% av tilfellene er jo norsk-muslimske som sliter med negativ sosial kontroll og æreslertert vold, så det, ja, det sier jo seg selv hvor foten trykker da. Men antisemitisme i seg selv, er det på en måte sosialt akseptert i muslimske miljøer å være litt sånn antisemittisk og ikke like jøder og sånt? Er det en greie? Det var det han Abid Raja sa. Han fikk vel jødehate inn med morsmelka, sa han. På et par år siden. Han skrev vel det i det var det 2007-2008 når vi hadde sånn, i Oslo når det gikk litt løst der. Ja, jeg personlig har jo ikke hørt innenfor mitt miljø jeg frekventerer, holdt jeg på, så er det mine kompiser som har utlandet bakgrunn av muslimer, de har ikke hørt noe særlig fra dem, eller jo, hørt noe da, men jeg tenker liksom, jo, det har jeg hørt, jeg har faktisk hørt noe, men jeg tenker at at det er jo altså, det bare ligger altså, de har en sånn at man, jeg vet ikke, underliggen tanker rundt at de er slue, eller jødene skal være slue, de skal ta over verden, Illuminati og hele den der de, ungdommer spesielt faller for det, de kan komme til meg og snakke om det, ja, men du har jo hørt, og så kan du vise meg noe der på nettet, og så, du, men se her, alle de samlet, alle de BlackRock, alle de der, alle de er jøder på det, altså, ja, men altså, er det en, hvorfor skal du hate det, men, altså man må fokusere på deg og ditt eget velbefinnende, og ja, nei, det ligger litt sånn, det ligger ganske latent, eller i hvert fall utbredt da, det er jo utbredt i hele den arabiske verden, og det er jo der, jødene kommer jo fra den delen der, og så er det ikke så mange av dem der nå, så nei, mange har utfadret, mange har konvertert, og så videre, ikke sant, så det, og mange har, ja, har ikke helt finnet det lett å være. Jeg vet ikke om du har hørt om Dr. Gad Saad? Ja. Han er jo libanesisk ateist, jøde, og han forteller jo veldig mye om sin oppvekst da, som jøde og i Libanon. Han har jo snakket jo morsmål på arabisk og så videre, så han sa jo det var ganske... Som barn altså, følte han på det jødehatet, liksom, og det er bare fordi familien der har jødes bakgrunn. Men de kunne jo ikke være lenger, for det var jo ikke trygt nok for... For jøder, arabiske jøder å være der, for så dro de til Kanada, ikke sant? Så det er en del av muslimsk kultur, liksom, å være litt sånn anti-jødisk. Kultur, nå høres veldig sånn eller kultur. Religion, ja, eller det er noe i den kulturelle sfæren, hvis du går ned i, så er det, nå har jeg ikke vært så mye der nede, altså, men det er noe med, jeg også har stusset litt over det, hvor kommer det, altså, ingen, så vidt jeg vet, ingen på skolen her er jøde, jeg vet ikke hvem som er jøde og ikke jøde, men hvor kommer det her fra, men de jødene, de er sånn, hæ, altså, nei, ok, fortell meg litt, jeg er nysgjerrig, jeg pleier å utfordre meg, ok, men hvorfor sier du det, hvorfor mener du det, og så lar de få lov til å utbrodere litt da, før jeg på en måte tenker at, prøver å stille dem noen reflekterende spørsmål tilbake, om at, er du sikker på at det der helt henger på greip? Hva svarer de da? Klarer de å liksom gå i seg selv og si det? Hva svarer de liksom? Ja, men du står jo der, altså det, så du ikke videoen, han viste en sånn snutt på 3-4 minutter, liksom. Men så du ikke det? Jeg bare, jo, men, altså, man kan klippe og lime og ordne og styre liksom så mye man vil, og det, men kjenner, altså jeg spør ofte, kjenner du noen jøder, eller? Altså, har du opplevd at de har hatt makt over deg, liksom? Altså, jeg skjønner ikke, altså, nei, altså, det sier alltid nei, jeg skjønner ingen jøder. Fordi, du har også norske jøder som sier ikke at de er jøder på skolen, liksom, de tør ikke å si det på, i hvert fall i Oslo skolen, da. Så. Hva er det de er redde for da? Har du fått noen inntrykk av det? Hvis de jeg er redde for å bli hetsa. Jeg er redde for å få ja, det der skjelsord da. Jævla jøde. Det der er jøden liksom. Og, ja, det er vel det de er redde for. Det er i hvert fall det som kommer frem i den rapporten på Dembra da. Med antisemitisme. Og det,
Det er også noe blant norsk etnisk, men den er langt mindre grad enn sammenlignet med norsk muslims. Da. Det er mer sånn, sånn nynazistiske miljøer og... Ja, der er det en del sånn, ja. Ikke sant? Men det, det er så fringe ja. Sammenlignet med det norsk muslimske, hvor det er, en, du kan, det, er som å det er som dag og natt, på en måte. Det er så mye mer utbredt her, versus... Mer sånn vanlig, lille. Nesten. Ja, va, altså, ja... ja ja, ja, du kan sikkert si det. Altså, jeg, ja, jeg er tilbøyelig til å si at jeg er litt enig med deg i det, at det kanskje er en del av den kulturelle sfæren, at ja, man er jøder og dritt, og, det, og så går vi videre. Ja, for jeg føler litt sånn ut fra det du eller, sier nå. Eller de har makta da, eller de... Ja, ja. At det bare en sånn bilde man har. Ja. At det nesten sånn, så ut fra det du sier, så får jeg sånn inntrykk av at det liksom ikke en sånn, at man aktivt går inn for, liksom, jobber hardt for å være antisemittisk, men at det mer en sånn, bare en sånn, del av implicit i kulturen at man, ja, de menneskene bra, jøder dritt og, var, så har man sånn ja, men det er jo det Abid Raja prøvde å si da. Altså, ja. Morsmelket, det bare var der liksom. Det bare, ja ja, du vet du må aldri slå på jødegutten min altså, og så ja. Går det videre, altså, og så er, skjer et eller annet i siden av de jævla jødene, ikke sant ja, nå er de i gang igjen, og så går det og bare blir lært opp til det ja, på en måte, det bare er en sånn forbered deg på verden, liksom ja, på en måte, litt sånn og det er jo litt trist at man har sånn type dehumaniserende syn på andre, da og det er ikke så veldig mangfold nei vi må innom gjengkriminalitet også før ja. Du skal dra videre ja. Hva tenker du om den økende volden i, på skoler også i Norge? Jeg husker jeg så på, jeg tror det var Fredrik Solvang-debatten snakket de om at det er dessverre mer og mer vold blant 14-åringer i Norge. Ja, var det 14-17-åringer? Ja, 14-17, ja. Økende i den gruppen der, sånn. Hva tenker du om det, og hvorfor det, og alt sånt? Det er jo den ene, den der kriteriet med at de er under lavalderen, ikke sant? Det er 14-17, det er jo en, 15 også er en sånn viktig alder, men spesielt den under 18 er veldig viktig, ikke sant? Så det er de har blitt smartere, de som er på toppen der borte, til å bruke dem som løper gutter og litt sånne ting, tenker jeg. Det er en, et aspekt. En annen ting er at disse grupperne er ofte indelt etter grupperinger. Da. Nå har det dessverre sånn, Fox-gruppa som er kurdere, og så har du en annen gruppe som tilhører en annen gruppe, en annen etnisk gruppe, og så har du liksom, de kjemper om territorium og sant, narkotikahandler, da. Så jeg tror det er en sånn, det er jo rett og slett tilbake til første, at det er en fin måte for dem å ikke bli tatt da. Det er det derfor jeg tror kriminaliteten har også økt litt veldig, altså, og dopsalget da, og, altså, har økt veldig blant 14- og 17-åringer. Så har jo de, og så har jo den der, hva er det, men de som sier at men kriminaliteten har jo gått ned i Norge, sånn generelt, og mange som tenker at det går jo bra, hvorfor snakker du om det, det er jo veldig, fordomsfullt og hele tiden snakke om det og da tenker jeg, men da har ikke du lært deg basic statistikk, altså selv om det går bra så må du, så er det en del grupper som skiller seg da det tenker jeg er en sånn fin måte som jeg ser noen på ytre venstre diskutere, ja men det går jo bra se på avisestatistikken, å se her det går bra det har gått ned, ja men du må se på grupper, når du blir delt opp så ser du, for noen så går det ikke så bra, og det er det vi må snakke om men det det går liksom hus forbi da, og de ser jo bare på en faktor, det er den gode gamle sosioøkonomiske forskjeller. Trangboddhet. Bor du trang, så er du tilbøyelig for å finne på noe dumt. Studenter på høyskolen blir også veldig trangt på grunnløk. Ja, ikke at de er ute og selger dop godt, og med marsjeter og sånt for det. Ja. Nei, men der har du, du kan, vi kan le av det, og, men der satt du det på spissen, og det handler om det kulturelle aspektet som ofte blir borte, selv om de sier sosio, altså, ja, men de hopper over, de tenker bare på de økonomiske forskjellene, og så dropper de alt det andre etterpå, og som har med også med dette, så du må huske at kultur, altså, de som skal bære av kultur, de er jo formet via en religion og kultur og avgjørelser du får hjemmefra, altså hvis du har lært, ikke lært, men hvis du får i noen kulturer, så er det bra å vise styrke, du må slå, du må ta tilbake, du må ikke sant, og så videre, og dette tar du med deg videre, det er jo forskjeller, det er kulturforskjeller, og det er det man på en måte ofte ikke tør å snakke om, og vi har jo en, det var en forsker fra Sverige, Per Olav Wikström, han er tilfeldigvis
hva er det for? Han er tilfeldigvis professor i Cambridge. Han har utvandret fra Sverige, fordi der jo ytringsrommet litt mindre tolerant, kan du si. Men der hadde han en veldig god forskning som viser dette, hvor han følte var det brittiske og ungdommer da, med ulike bakgrunn over lengre periode, hvor det kom tydelig frem at over 60% av de kom frem at det var ikke, trang, det, var ikke de sos, det var ikke de økonomiske forskjellene som gjorde at de gjorde det de gjorde. Det var den kulturelle oppdragelsen du hatt, enten via mamma og pappa, eller miljøet rundt deg, eller storfamilien. Det er noe, fordi det, man selv forskjell på kulturer, og det må man være ærlig på å si at ja, den kulturen her kanskje litt mer opptatt av å ta igjen enn la oss si norsk kultur, hvor man er opptatt av dialog og så videre, og det må man tørre å snakke om. På den måten så finner man løsning da, men hvis vi ikke gjør det så går vi helt til å blinde da, så lar vi liksom, hele tiden sosialt noen trangbohet, altså jeg blir så lei når folk til siden at altså, oppegående politikere eller NGO'er eller politikere snakker om det, så tenker jeg det hjelper ikke. Det er ikke der skoen trykker altså, på politiet selv også. Jeg husker jeg så det på Dags 18 med Kjetil Rollnes som utfordrer en politimesteren i Oslo som aldri vil si noe som helst om hvilke grupper det som står bak kriminaliteten. Ja, de hadde jo Salto-rapporten, fjernet vel vekk det etniske, fra årets Salto-rapport, derfor jeg prøver å følge med på de Salto-rapportene, men nå fjernet de vekk de etniske bakgrunnen. Den før der viste at over 77% eller et eller annet var hadde ikke etnisk norsk bakgrunn, og det er ganske høy andel. Det var ikke så mange. Vi må huske at de fleste med minoritetsbakgrunn må understreke dette. De fleste minoritetsbakgrunn ungdommer er lovlydige og sånn, men du har den 10% som ødelegger så sinnssykt mye for resten av oss med minoritetsbakgrunn. Og det er den, de to tankene i hodet vi ofte glemmer, både ytre høyre og ytre venstre, at ja, vi må ta tak i det. Ja, det er ikke så stort problem, men det er et lite stort problem, for det er gjerne de gjengangene også, det har jeg sett på, det er ofte gjengangere som, det er 77% økning, men han ene her står bak 20 eller 30% av det, ikke sant? Da er det høres veldig bra ut på statistikk, men hvis du dykker ned i tallmaterialet, så ser du, men faen, det er han samme. Altså det er offer, eller ikke offer, men gjerningsperson A, ikke sant? Og gå igjennom sånn, gjentatte ganger. Så det er viktig å skille litt der, og ha disse to tankene på det, men også tørre å si at ja, det er en del med kultur å gjøre, og vi må løse oss litt vekk fra denne sosialen. Hvordan kan vi løse det, tror du? Hva er løsningen på dette? Hva du tenker? Hvordan kan ikke fortsette sånn? Jeg tenker at vi må... Ja, det er et godt spørsmål. Det er ha den samtalen, tørre å ha den samtalen, og samme som rollene, så er jo med på å presse det, ikke sant? Rollene du har også... Jan Bøhler, som også min partikollega, som også presser på, ikke sant, og prøver å vise til klanmentalitet, gjengmentalitet, hvordan de henger sammen, og så videre. Så det handler om å pushe narrativet, og på en måte prøve å ha den diskusjonen høyt opp i offentligheten, og tørre å utfordre dem, de som har, vi kaller det de som har ordskiftet, de som på en måte har og, altså de som på en måte eier ordskiftet at tenk på det her, har dere sett på det, og så viste forskning som underbygger gjerne fordi problemet med disse, de kan også vise forskning tilbake, men det går så bra, se her, trangbohet, nalla, så tenker jeg, men det er ikke der det er ikke der skoen på en måte nå trykker, det er det kulturelle, og det er det vi må tørre å... Kalle en spade for en spade. Ja, altså, vi kan ta begge deler også. Det ene utelukker ikke det andre. Det er noe med å se helheten. Det er, ok, vi kan... For nå føler jeg at de bare ser med ett øye. Ser bare på det sosioøkonomiske, eller gjerne økonomiske, de dropper det sosio. Altså. Men se med begge deler, si at ja, det har noe med det, det har noe med det, det har noe med det, og på den måten, når vi er klare og bevisst over det, så kan vi tørre faktisk å si, og finne riktig botemiddel, da, for ja, kanskje vi må tørre å ta opp ukultur, da. Det er ikke så den der øye for øye, tann for annen greiene. Kanskje vi må, dere må revurdere det, fordi det er ikke, nå er jeg veldig på spissen her, men ta dette opp med minoritetsmiljøen da, og si at kanskje vi må revurdere dette, fordi det er ikke, altså skal det bli lovlydige borgere, og skal det gå bra med dem, så tenker jeg vi må revurdere måten vi er på, og måten vi handler på da, som gjør at
at det blir bedre for alle og på samfunnet, tenker jeg. Det litt sånn også forholde seg til sannhet. Og la oss si bare hypotetisk, hvis det skulle skje noe vold mot jøder eller sånn i Oslo eller på Oslo-skoler nå, så må man kunne snakke om for eksempel dette her med at ja, muslimer vokser ofte opp med at de får høre fra foreldrene at jøder noe dritt, liksom. Det en del av det de hører, og ikke bare da skylde på, nei, du vet, de har bodd veldig trangt hele livet, så derfor angriper de jøder på en måte. Det er ikke en årsakssammenheng med trangboddhet og jødehets, liksom. Altså dette her vet jo skoler, lærerne på disse østkantskolene og der hvor minoritet er majoritet, dette her vet jo de bare tør ikke å si det. Og hvorfor tør de ikke? Eller tør ikke å si det. Altså, det er jo jobben nå, det er jo deres jobb, og man tenker at hvis jeg stikker hodet mitt frem, så kan jo den bli kappet av lederen min, av miljøet rundt meg, altså, ikke sant? Så det er, da tenker man heller, man holder seg på sin egen sti, og jeg er der for å undervise, jeg går hjem, og jeg ferdig. Altså, der må vi gjøre noe med kulturen vår, vi må heller oppfordre til bruk av ytringsfrihet og meningsmangfold i offentlige stillinger, på en måte, at hvis en lærer har noe å si, så legger merke til noe som ikke er bra i kulturen vår og på skolen, at det lov å si, da, uten at de på noen måte skal miste jobben eller bli sosialt utfryst, at vi heller snur om kulturen vår der, og si at du kan være en varsler, du kan være, ikke bare du kan være, du oppfordres til å si ifra, hvis du ser noe som, det er en holdningskampanje på sin plass, synes jeg. Nei, men jeg ser absolutt, altså Dembra tilbake til dem da, de, ja, som har, de har jo sånne opplegg for skolene, altså prosjekter hvor de, ulike prosjekter hvor de da skal jobbe med rasisme. Det er den klassiske, de jobber bare med rasisme, gjerne ene veien. Ja, ja. Og det er aldri helheten. Nei, det er det som er, jeg synes jeg, altså selv når, de, når deres egen forskning viser så utrolig klart og tydelig rasisme blant norsk-muslimske mot jøder, for eksempel, eller mot, altså de har også, tror jeg har også forskning generelt, hvor da, er, altså, de skårer ikke så veldig bra, de med norsk-muslimsk bakgrunn heller der, og da tenker jeg sammenlignet med norsk-etniske da, hvor mye større toleranse, ikke sant, enn motsatt, og da, alt sammen ligger der, men likevel så fokuserer de på noe helt annet, da tenker jeg, eller de kan fokusere på det, men de tar ikke med seg det andre. Og det er helheten, jeg ofte savner den helheten i integreringspolitikken, og det er den, det er derfor som jeg sa innledningsvis, at når jeg går på disse seminarene for deg, så er det bare sånn, ja, er det samme, det er ingen helhet her, og det er bare det samme, og alle skal ha mer penger, spesielt i regionene, de skal ha mer penger, de skal få den kverna til å gå, ikke sant? Og vi bruker jo sinnssykt mye penger på integrering, og, som ikke fungerer, og burde omrokert det veldig da, men det kommer noen nye regler nå på trappen da, hvor de må søke hvert år. Okay. Før kunne den NGO-ene være på en liste i 5 år, og så, ja, kunne de bare holde på og dure på, og sende en fine årsrapporter, og så var det liksom, ingen kontroll, det er jo ingen tilsyn, det er bare finere noen bilder, liksom, fra arrangementet de har holdt, for eksempel, og så videre, så, men det er ingen kontroll, ingen tilsyn, eller ikke noe, ja, bare sånn, få være på styrmøteres, for å se hva som offentlig at noen AMD-byråkrater da, som jobber i tilskuddsavdelingen kan si at, eller tilskuddsavdelingen kan si, la meg være med på et årsmøte her nå, jeg skal se, men nei, ingen interesse av det, og da blir det sånn som det blir da, men så det er min kritikk i forhold til det, hvordan vi kan sørge for at de vi tror er på lag med oss, skal faktisk være på lag med oss. Det er ikke alltid tilfellet. Er du bekymret for svenske tilstander i Norge? Tror du det er at vi er på vei dit? Ja, vi har jo hatt noen 2 tilfeller borti Moss, var det ikke det? Moss og så et annet sted, var det ikke det? Ja. Sandnes, eller? Sandnes, ja. Også. Ja, det er jo knyttet til en svensk, ja, nettverk, så de har vært kjent lenge at de har jobbet veldig mye over grensa. Det er bare først nå det har kommet nå, fordi nå har man plutselig vært mer strengere i Sverige, da må de utvide sitt, da blir de mer passet på Sverige, så må de gå over til Norge, ikke sant, og det er jo det man prøver å si fra, det er det Jan Bøhler da, prøver å opplyse politikere og andre beslutningstagere om å være, og politi da, være opps på at ja, vi er ikke Sverige, men vi er på vei. Er vi opps nok på det? Er vi bevisste? Jeg tror vi er bevisste, men jeg tror ikke vi har ikke nok vilje til å handle, ta den der, gjør det som trengs da, ta disse ubehagelige samtalene, valgene eller beslutningene,
Og være ærlig, ikke sant? Og så må du ha det der politimesteren, som du sa innledes, liksom. Hele tiden bare kom noen flosker du har fått fra rådgiveren sin i kommunikasjonen, og bare gjentar i stedet for å imøtekomme Solvang eller rollene, så var det bare på repeat, og da sier jo bare Solvang at, ja, ok, men da går jeg videre. Det her går jo ikke. Liksom alle bare er opptatt av å beskytte sin egen kappe og beholde jobben og stillingen og klatre på karrierestigen og ikke tråkke feil, ikke si noe feil, ikke holde seg innenfor politisk korrekte og mele sin egen kake, liksom. Ja, det er jo det. Nå er jeg jo hos deg og kan snakke litt fritt talen, da, men jeg har litt behov, eller ikke behov, men jeg har godt mulig jeg er kjempenaiv og tenker at det er viktig å være ærlig og hele den greia der, og heller kan ta det opp. Hvis jeg ikke har vært ærlig, så kan jeg heller ta disse tingene opp. Det har kommet meg litt mer opp og frem, men da går jeg veldig på min egen, da går jeg på bekostning av min egen integritet, da, og det tenker jeg dette integreringsfeltet handler ikke om meg, det handler ikke om meg og mitt og liksom se så flink her til å snakke om integrering. Det handler om at jeg har lyst til å bidra på en positiv måte, og dette kan gjøres hvis vi gjør det sånn og sånn, og ja, da er jeg litt sånn kanskje litt naiv og litt sånn altruistisk og liksom godtroende, da. Men jeg tenker at jeg har ikke lyst til å gå på akkord med mine egne overbevisninger, og hvis det ikke medført, hvis jeg får en munker etterpå, eller jeg vet ikke hva, så får det bare være, men da har jeg i hvert fall... Da er du velkommen hit igjen til å snakke om den munnkurven du fikk. Ja, ikke sant? Eller hvem som ga den. Ja, nei, jeg håper og tror at... altså, vi er jo ganske bra... Eller vi har blitt bedre på meningsytringsrommet, vi er jo heller ikke... Nå er jo Sverige på vei til å bli litt mer åpen nå, med tanke på det som har skjedd der, og vi har vært der ganske lenge, så jeg tror og håper at vi... ikke stenger den korridoren, at vi kan faktisk utvide den meningskorridoren, at flere politikere også da, tør å fra ulike partier, det her må tverrfaglig, som jeg alltid skriver i diskussionen, vi må ha tverrfaglig enighet rundt dette, for dette gjelder alle, altså både FRP og MDG eller SV liksom, eller Rødt, vi må tenke på fellesskapets eller gode da, skal vi bo sammen og faktisk være sammen som så det handler ikke om meg, nei. Og det tror jeg kanskje politikere noen ganger kan glemme, da. Hvilke beslutninger tror du vi må ta? Du var inne på, vi må ta noen harde beslutninger for å unngå å ende opp som Sverige. Hva tror du vi må gjøre? Hvilke avgjørelser må vi ta for å unngå å ende der? Det er jo den klassiske... Ola Svenneby hadde jo en liten greie før sommeren. Eller greie... hadde en uttalelse med det, hvor han mente at vi må kutte ned på innvandringen. Da. Og jeg har jo tenkt masse på den, jeg har ikke uttalt meg så veldig om det offentlig, men jeg har tenkt masse på det utspillet hans der, og jeg er jo tilbøyelig til å si meg litt enig med han, og tenke at ja, altså, dette med absorberingseffekten, som Brochmann, begge Brochmann-utvalgene snakker også om, vi må komme litt av sju da, med de integreringsutfordringene vi har, og da hjelper det ikke å og på en måte hente inn flere folk da, som ikke har integreringsforutsetninger da. Og så, ja, så det er på en måte det da, og det er vanskelig. Altså, skal vi hente inn mange fra Palestina for eksempel da, så kan vi ikke hente veldig mange, vi må hente såpass mange da, at vi kan tro at vi klarer å integrere dem på sikt. Og det er det vi har utvist nå, at vi ikke alltid klarer da, selv om vi liker å tro det, men jeg tror, jeg ser hvordan skoen trykker på de skoene, og dette med negativ sosial kontroll det blir mer av det hvis vi på en måte henter mer folk fra den type kultur og etnisitet og religiøse bakgrunn og så videre, så blir det vanskeligere, eller ikke vanskeligere, men alt avhenger av hvor mange, og det er så det, han har noe for seg, han Svenneby, så spørs det om han får noe gjennom det, men du har jo han andre i jeg hører også han Sandelin. Mm. Så du har de to i tospann, kanskje. Jeg vet ikke om du kjenner hverandre like, da, men du har i hvert fall de to i tospann. Jeg vet jo at Solberg er vel ikke helt enig med begge to, men Solberg er Solberg. Det må være litt Obama, være liksom neutral. Ja, jeg tenker at ikke bare i forhold til antall man tar inn i landet, men også hvem de er. Jeg tror man har enda sterkere fokus på det. At vi passer på å ikke liksom importere folk som har vokst opp med å bli hjernevasket til å bli terrorister, liksom. Og liksom, hvis du ser en jøde drept, den jøden på en måte, hvis du har vokst opp på den måten, da,
Og så skal vi naive Norge bare, ja, kom hit, kom til oss, og så bare legger vi til rette for groben for radikalisering og terrorisme og alt mulig. Ja, altså vi har jo hatt de søstrene som har havnet nede i Island, og, så vi har jo litt erfaring der. Og det, det er noe annet, altså vi har jo hentet inn folk fra Bosnia, bosniske muslimer som Og de har jo klart seg ganske greit, men det fordi de har, var veldig, islam i Jugoslavia var veldig altså, sekulært på den tiden, altså undertrykt. og på den måten så har jo mange av de bosniske muslimer som har kommet, har jo integrert seg ganske greit. Mange av dem har giftet seg på tvers av både med etnisk norske og andre muslimer og seg imellom og så videre. Det er en stor eller større blandings der da, hvor den type ting ikke er så veldig... men Det er noe med at de er oppvokst i Europa, altså det er noe med den europeiske delen, det samme med ukrainerne. De, ja, vi er, de har ortodoks system, og vi har protestantisk, eller Norge har det, tilsynelatende, men jeg tror på sikt at det vil kanskje være noen utfordringer med integrering i første runde, men på andre, tredje generasjon vil gå seg til, selv om de sier nå at de skal vel reise hjem etter to år eller noe sånt, eller når krigen er ferdig da, det tror jeg ikke skjer. Jeg tror de blir der. Altså det samme skjedde med Bosnia, de også skulle reise hjem etter to år, men mange, noen få reiste, men de fleste blei etter trykk i media, ikke sant, solidaritet og så videre. Det er jo en fin ting, tenker jeg. Mange av de har jo gått, de fleste partiene har det jo gått bra med. Så det er, og derfor også var det noen, kall det gjerne voksesmerter, men når bosnierne kom, at det var noen, altså, det var litt sånn, jeg husker moren min jobbet jo på sånn asylmottak for bosniske flyktninger. Da var det en del ting som skjedde da, men det var jo første generasjon, andre generasjon, og har jo blitt voksen og på en måte kommet seg til da. Mm. Og det, eller, ting har gått seg til, altså bokstavlig talt gått seg til, det var det vi hadde også holdt på andre grupper, men der har det kanskje ikke helt gått seg til, mens her har det faktisk gått seg til da. Og det... Så har du også de gruppene, ja. Du har jo iranerne, eller perserne. Mange av dem som er i Norge, de er jo flyktet fra Khomeini, eller datidens Khomeini, så de er jo veldig... De tror de skårer ganske høyt på integrering, og jeg mener jeg har sett av folk fra Midtøsten, så er det de som skiller seg ut, da. Og, så de har skårt ganske bra. Eller fra Mena, da. Du har også tamilene som har skilt seg ut veldig bra ut, og indierne, da. India og Pakistan, det er jo naboland, og synlig samme ja, noen av dem har jo kanskje samme etnisitet om en forskjellig region, der også har jo inderne, de få vi har i Norge har også kommet et godt stykke på vei på integreringen så det du sier at spørs jo hvilken gruppe da, og hvor mye og det er det vi har Brochmann-rapporten har jo avslørt dette og altså, absorberingseffekten, dette vil gå ut på fellesskapet, og det er jo altså, at ikke fellesskapet eroderer, at det blir på en måte forvitret, fordi altså, alt er relativt til det hvert. Ja, ingenting er bra, ingenting er dårlig, liksom postmodernistisk. Alt er bra, alt er dårlig, alt er sånn, gjør hva du vil. Ja. Normløshet. Ja, ja. Vi bryr oss ikke om det, fordi vi er så utrolig tolerante. Ja, anarki, du ser. Ja, det er jo det man ender opp med, da. Ja. Det er jo endway, og da blir det sånn, der vil vi ikke sant? Vi vil ha en eller annen viss form for rammer og regler, ja. Da. Og håper det rommer flest mulig folk, da. Og det er jo det vi... Jeg synes Norge er ganske flink til det, at vi inkluderer. Jeg er jo veldig glad for det. Jeg har blitt inkludert som fankerne, både av nærmiljø og fellesskapet generelt. Og jeg har opplevd rasisme, ja. Det sier jeg. Den er ikke perfekt i Norge, men sammenlignet med mange andre land som jeg vet... hvor du har ordentlig, altså rasisme der er bare pines i forhold til det du har i Norge, så er jeg utrolig glad og takknemlig for at vi endte opp i Norge da, så med tanke på den toleransen og inkludering av mangfold og så videre som vi er veldig flinke til da, så bare håper vi får bli der. Er du bekymret for radikalisering i Norge som en sånn neste steg etter liksom, mer og mer religiøs ungdom, mer og mer type sånn muslimske identiteten din er det viktigste, haram, regler, skam, ære. Tror du det kan det føre til også radikalisering i enkelte individer? Ja, absolutt. Det er jo det vi ser i disse enkelte moskémiljøene. Altså, det er jo hva de sier og hva de preker og hvordan de... En ting er hva de sier i media, en annen ting er hva de sier til hverandre, alt det på å si.
det, det ser vi på skolen. Vi ser det på ungdomsskolen, vi ser det på, barne, på barneskolen og på ungdom, eller på barnehagen. Der ser man også en fremveksten av dette med den religiøse biten, da, som på en måte på sikt munner ut i at vi og dem. Det kan starte med noe så enkelt som at hvis du har datteren din på to år og har bursdag, så inviterer du alle, og du kan tilfellig, hvis noen har en muslimsk bakgrunn, så på slutten skal de gi dem en godteripakke, og så gir du den til alle barna når du er ferdig på bursdagen, og så tar den faren eller moren opp, men du får se på den geléen. Er det gelatin eller ikke? Og da foran ungene, så kan den for faren han driver ta det vekk, ikke sant? Og tenker, nei, men her, eller moren, det har jeg vært borte i, ikke sant? Jeg tenker sånn, hallo, det er en barn på 3-4 år, liksom. Altså, den utrolig kjipt det er at han står foran alle andre barna, og du som foreldre, tenk på du som norsk etnisk foreldre, har gjort noe gærent. Oi, helvete, har jeg tråkket noen? Altså, da blir man litt sånn, å herregud, jeg må neste gang, så har jeg tråkket gjort noe feil, å herregud, det min feil, jeg må vise mer aktsomhet, og neste gang, altså han vil jo si, og implicit, eller de da, at neste gang så må du ha, det finnes godteri uten gelatin, da må du kjøpe fra der og der, ikke sant? Og da, noen velger å på en måte gjøre det, men jeg tenker at jeg tør å si fra, men dette synes jeg er ikke greit. Jeg kan si det til, jeg har jo barn nå, og hvis de skal begynne med halal mat på skole, så tenker jeg, hva med oss som ikke er muslimer, eller som på en måte er agnostikere, ateister, hva med de som er hinduer, hvorfor skal de spise religiøst tilberedt mat? Hvis vi først skal spille det spillet, så kan vi ta alle sammen. Ellers tar vi ingen. Ja, men hva med, så kan du begynne med vegetarisme. Nei, eller cøliaki, eller mat. Nå blander du andre yttre faktorer med religion. Det er ikke det handler om. Det handler om at nå, altså, bare fordi en elev har, eller et par elever, eller flere kanskje, har muslimsk bakgrunn, så skal vi hele gjengen tilpasse det. Altså, det er, jeg har vært på skole hvor du, den grillen som vi skal grille, der er det bare halal. Grill. Skolen skal gjøre noe hyggelig for eleverne. Majoritetsskole med minoritet, altså hvor minoriteten er majoritet. Det er jo segregering på, basert på de pølsene. Det her er halalpølser, kylling, og så har du de andre norske der borte, ikke sant? Det kan ikke være på samme grill. Nei, det kan ikke være på samme grill, fordi da, og hvem er det du hører det fra? Det er jo ikke, det er jo barna, par, 2-3 stykker ungdommer på yngste, liksom, på barn som sier det her, og kanskje foreldre som også pusher på, ikke sant, som er religiøs anlagt, og som ja, men dere må huske, halal grill, når du skal på turer, halal grill, du skal, altså, men, og halal pølser, men da sier... Altså, det er ikke nok at de får halal pølser, hvis en pølse har vært inn på en vanlig norsk pølse, nei, når du kaster den. Du skal grilles på halal, altså, da blir halal grill, ikke sant, fordi den skal liksom ikke berøre, eller bruke samme underflate, ikke sant, og selv på panna på ungdomsskole, man skal ha matlaging, kjøttdeig, halal kjøttdeig, skal ikke blandes med annet kjøtt der, fordi da bruker de ikke samme panne, må være. Det er litt sånn symptomatisk. Og da deler man elevene. Her er de muslimske elevene, de skal sitte der og lage mat, og så har du resten. Hvor blir det fellesskapet da? Det er på det nivået der jeg ser integreringen bare forvitre, tenker jeg, eller bare ikke, at her er det masse å ta tak i, men dette her, det er stilt, altså lærere og rådgivere og skole vet dette her. Det her er en utfordring, men bare lar det skje. Og jeg går på de skolene og tenker, men tør dere ikke å si at dette her er ikke helt greit da? Fordi det handler jo ikke om, det blir ikke vi her. Jeg tenker det er litt sånn symbolsk, for man kan tenke på det liksom som bare at det er pølser på halal og på norsk måte, men jeg tror det er symboler på samfunnet generelt, fordi pølsene kan ikke ligge inntil norske pølser, være for nærme, det må være helt altskitt, det er den kulturen. Ja, eller det andre er svinekjøttpølse da, ja. Det er, eller de skal grilles på samme plate, eller samme, ja. Det går ikke. Mm. Og det må holdes adskilt, og det er det jeg tror er problemet også for kulturen vår og fellesskapet vårt. Og det var ikke sånn når jeg var ung, jeg hadde mange muslimske kompiser, jeg også på den tiden spiste ikke så gris, og så, altså, det var ingen som snakket om det. Det var, ok, her får du kylling, her får du skinke, eller pølse, altså svinepølse, vanlig gildepølse. Det var så enkelt. Man klarte seg. Mirakuløst, hvis, men nå er det sånn, nei, nå går det ikke. Nå, oi, herregud, nå det er halal. Det må være halal, hvis ikke, så går verden under, ikke sant? Altså, nei, vi må tørre å si, vet du hva, dette går ikke, fordi skolen, altså det er noen regler på det. Skolen, kommunale bygg, skal ikke legge til rette for religiøs altså det skal være sekulært om offentlig er det et sekulært rom
og det skal ikke legges rette for for religiøst tilbredt, altså religion i det hele tatt. Ingen skal få andakt, ingen skal få bønnerom, ingen skal få, ikke sant, templer, altså, det gjelder alle. Men det tør vi, eller vi hadde tørt å si det hvis det var norske kristne elever. Så det var jo det for et par år siden i media, så var det, fikk jo det tyn i den norske kristne elever som gjorde det, ville ha det i Vestlandet, ikke sant? Da var det jo, da var det ute i media, ikke sant? Og, vi har jo til og med i lovsystemet, så har vi jo noen lover mot visse fundamentalistisk kristne praksiser med konvertering og sånn, konverteringsterapi og sånn, ja. Det blir forbudt per lov, liksom. Ja. Så det, vi er veldig harde på våre egne kulturer og religioner. Ja, men da har man plutselig tøft, da. Og så er man ikke så tøff når det kommer til andre som har totalt motsatt kulturelle prosess. Da er man bare forståelsefull og tilbøyelig for å... Ja, men det er jo... Ja, den gode gamle, de laveres forventningsrasisme. At man forventer litt mye mindre da, av meg, fordi jeg har en muslims bakgrunn eller denne kulturen, så tror du... Skal du gjøre godt for meg, sier man. Altså, på skolen husker jeg fikk jo ikke lov til, eller jeg ble... tatt til side når vi hadde KRLE. Husker jeg, mine foreldre har jo aldri, de aldri søkt om fritak. Plutselig så kommer læreren og så potter meg med de andre elevene. Jeg likte jo veldig godt religion og diskutere, eller ha det som fag. Jeg ble satt til side og skulle liksom spille ludo med noen miljøarbeidere, ikke sant? Ja, ja, og bare fordi, ikke sant, du er muslim, du. Så du tåler ikke å høre dette her? Nei, men, ja, men det var litt sånn, da. Og jeg bare, de mente det godt. Det kommer fra et godt sted, den læreren mente sikkert godt, men og vi må skåne deg. Eller gå på gudstjeneste. Nei, du kan være på biblioteket og spille Måns og Marte, ikke sant? Så ikke du blir krenket. Men jeg synes det har vært... for meg var det et fellesskap. Jeg kan jo godt... Jeg var mer oppvokst å gå på kirker. De vet jo ikke min bakgrunn, ikke sant? Og at jeg har en litt mer liberal oppvekst i forhold til dette med religion. Men jeg synes det var veldig sånn... Her har du det lave i praksis. Almid, men du er jo muslim, stakker. Du skal gå der og spille Måns og Marte du, og så to timer, og så kommer de andre elevene etterpå. Og da ble jeg skilt, ikke sant? Jeg synes ikke det var noe kult. Da ble jeg han andre. Jeg ble han utlendingen, på en måte, i stedet for å, er ikke du en del av fellesskapet? Så det husker jeg, og det irriterte meg ganske, hvertfall når jeg tenker tilbake på det nå, da, så ble jeg liksom, hvorfor? Jeg stilte altså på, hvorfor det her? Hvorfor? Her liksom, mine foreldre kunne ikke brydde seg mer om det her, men de sendte aldri en søknad. Men du, Almir, jeg merker vi har masse flere ting å prate om, absolutt. Vi må runde av nå, men inviterer deg gjerne litt flere ganger, for jeg merker det er masse temaer å ta tak i. Tusen takk for at du kom hit i dag. Takk, Henrik. Hyggelig, og takk til alle dere som har sett på og hørt på denne podcasten.